Glory to God. Hjertelig, hjertelig velkommen til den sendingen her. Halleluja. Jeg satt her i bøen, og så bare kjente jeg det at Herren bare sa, nå lever vi. Nå sender vi. Amen. Glory to God. Så nå bare knaller vi på, vet du. Halleluja. Du vet at det Satan, han vil gjerne vise deg at han er sjefen. Han ruler, og han kan, og han ødelegger. Og så vil jeg at vi skal bøye oss under han, under hans autoritet, og da må vi reise oss. Amen. Vi må reise oss. Du skjønner det? Når Jesus, han så på en pute bak i båten, og så, og disiplene, de styrte jo hele seilebåten, hele fiskebåten, og de skulle over på den andre siden, og så var det storm, forstår du? Det var storm i den båten, og båten bare flagret, vet du? Halleluja, det fyltes opp med vann! Og så sier disiplene, mester, mester, du må våkne opp! Du kan ikke sove nå, vi går under! Og så sier Jesus, nei, vi skal over! Nei, ja, så sier... Og så Jesus våkner. Du skjønner det som skjer her, at når du åndelig sett sover, da kommer djevelen og reiser opp et uvær rundt deg, og så stormer det, og så sliter det, drar du på med å drukne. Du holder på å drukne i alle problemer rundt deg. Forstår du meg? Det er en åndelig søvnen. Jesus er bildet på at når du sover, du har kristen og sover, da vil Satan reise opp de bølgene her. Men så begynner du å rope på Jesus, sånn som de guttene i båten roper på Jesus. Jesus, vi går under! Hjelp oss! Amen, halleluja! Hva er det Jesus gjorde? Han reiste seg. Du skjønner at det er et bilde på din ånd. Du må reise deg! Reis deg! Halleluja! Det er en bilde på din ånd. Når Jesus reiste seg, når han stod, så tok han autoritet. Vær stille, sier han. Og han stoppet vær og vind. Fordi at han hadde reist seg i sin tro. Han hadde reist seg i sin tro, i sin ånd. Og når du har reist deg opp og du står Satan imot, du sitter ikke, du sover ikke, du har reist deg, og du blir stående, og du går imot Satan, og du sier, fly, Jesu navn. Da tar autoritet på noen storm, forstår du. Halleluja. Vi må reise oss, vi må lære det, forstår du. Halleluja. Jeg vil lyst til å bare vise deg et annet ord om å reise seg. Halleluja! Den hellige han gir meg noen ord her. Glory to God. Det er Johannes 5. Det er Johannes 5. Amen. Adressen ut papirer. Amen. Takk og lov, Jesus. Så ser jeg. Vi skal i Johannes 5, glory to God. Her i bishan der er kion da. Takk og lov, Jesus. Takk og lov, Jesus. I Jesaja 5 så står det. Jeg vil lese litt tidlig her. Jeg vil ta nesten hele kapittelet egentlig, så du får beskjed. Du ser hva vi skal lese for noe. Og da står det. Etter dette var det høytid for jødene, og Jesus dro inn i Jerusalem. Og i Jerusalem så er det en dam, og like ved saueporten, og som på hebraisk kaller Bethesda, og som har 5 bueganger, den dammen. I disse lå det en stor mengde syke folk, mennesker, blinde, lamme, krøplinger, de ventet på at vannet skulle bli opprørt av en engel. På den tiden her så var det ikke noen som helbreda, men ved den dammen her så var det en engel som fløy over himmelen, og den gikk ned i vannet og dyppet seg ned i vannet, og så fløy den opp igjen. For at når den engelen hadde gått ned i vannet, så var det helbredende kraft i vannet, forstår du? Og da var det sånn at den første krøplingen som lå på steinhellene ved det bassenget her, han kunne bare rulle seg ut i vannet, og han ble helbredet. Han reiste seg opp, han var uansett hvilken sykdom han var.
Uansett om han var blind og gikk ut i vannet, han fikk synet. Halleluja! Så den engelen den fløy av og til over det vannet, og så gikk han ned i Betesda-dammen. Og da var det helbredelse i vannet. Men den engelen måtte røre opp vannet, forstår du? Halleluja! Og det her er viktig, at din ånd blir opprørt. Din ånd blir opprørt. At du får en tro, du får en iver, du får en forventning. Du vet det skjer når engelen det åndelige er kommet. Du er klar for å reise deg og ta imot din helbredelse i Jesu navn. Glory to God. Vi leser videre. I disse lå en mengde syke mennesker, blinde, lamme, krøplinger, som ventet på at det lamme, på at det vannet skulle bli opprørt. En engel steg nemlig ned i dammen på en bestemt tid og rørte opp vannet. Den som gikk da ute først etter at det vannet var opprørt, ble frisk. Hvilken sykdom enn han hadde, han ble bare helbredet. Det var en mann der som hadde en sykdom, og han hadde ligget der i 38 år. Han hadde ligget ved dammen i 38 år og vridd seg i smerter. Forstår du meg? Da Jesus så ham ligge der og visste at han allerede hatt det slik en lang tid, sier Jesus til ham: vil du bli frisk? Nei, Jesus, halleluja! Full av kjærlighet, han visste de lå der og kom opp der for å helbrede. For å vise at Gud elsker dem, det er håp, det er kjærlighet, det er glede. For vi søker Herren, og han skal svare vårt, han møter vårt, halleluja, for han elsker vårt. Amen! Så Jesus går til den krøplingen som har ligget der i nesten 40 år. Og Jesus spør ham: vil du bli frisk? Det er godt, vet du. Halleluja! Den syke mannen svarte: Herre, jeg har ikke noe menneske som kan få meg ut i dammen, og før når vannet blir opprørt. Er det han gjør? Han begynner å klage, han søtrer og klager, han får vondt av seg selv. Han sier: ja, men det er ingen som hjelper meg, det er ingen som er glad i meg, det er ingen som liker meg. Forstår du? Han begynner å sutre og klage. Jesus spurte om du ville bli helbredet. Og så kommer all klagingen, forstår du? Den syke mannen svarte: Herre, jeg har ingen til å hjelpe meg ute i vannet når det blir opprørt. Mens jeg er på vei, kommer en annen ute før meg. Jesus sa til ham: reis deg! Ta sengen din og gå! Reis deg! Sa Jesus. Jesus hadde ikke noe med lidenhet på ham. Det her er veldig viktig. Han, den mannen som har ligget der i nesten 40 år, han forventet at Jesus skulle sagt: nei, men stakar deg da, så trasig. Jeg er så lei meg, forstår du, at du har hatt det så vondt. Sa Jesus det? Nei. Jesus sa ikke det. Jesus sa: reis deg! Og han hadde sagt: ja, men Jesus, det er familien min, de er imot meg, skjønner du? Og mine tanter og onkler, de har ikke noe særlig for meg, de heller. Og når jeg har problemer, vet du, så kommer mennesker og bare klager mer på meg. De forstår ikke hvilke problemer og smerter jeg har i mitt liv. Det er ingen som hjelper meg, forstår du? Jesus, det er ingen som liker meg. Hva er det Jesus sier da? Reis deg! Ja, det som er så viktig. Vi må ikke bli neddynget av det djevelen har. Vi reiser oss opp, sånn som Jesus gjorde i båten. Ja, den hadde vært storm der ennå, vet du, at ikke Jesus reiser opp og tatt autoritet over den stormen. Den stormen kom fordi de var åndelig sløvhet, forstår du? Da kommer Satan med en storm, så vi må reise vårt i Jesu navn. Vi går ikke med på det at det Satan messer med vårt. Vi reiser vårt. Jesus sa til ham, han hadde vondt av seg selv, jeg skal si deg det. Hvis du har vondt av deg selv, så hemmer du din kjærlighet. Du hemmer din tro. Du vil ha en sånn pity party, stakar meg, og så skal folk si: ja, min stakar deg, da trøste deg. Når de trøster deg, du har ikke krefter til å reise deg åndelig sett. Selvmedlidenhet og medlidenhet er farlig, men du skal trøste andre som har vondt.
Trøst andre, men ikke forvente og ikke gå rundt med selvmedlidenhet. Reis deg, det å ta oss og riste deg litt. Da rister du deg. Slutt å ha vondt på deg selv. Ikke ha det. Reis deg og si, far, jeg priser deg for en mester du er. Far, jeg takker deg for du sendte din sønn, og du har frelst meg. Jeg hode og ikke hale. Jeg over og ikke under. Jeg reiser meg i Jesu navn. Halleluja. Jeg i ny skapning med Jesus Kristus. Alt det nye, alt det gamle forbi, og alt det blitt nytt. Amen. Jeg reiser meg. Halleluja, jeg står, jeg går imot Satan, jeg står på ordet, og jeg står imot ham, jeg går imot ham, jeg rikker ikke meg, jeg går ikke vekk, jeg står, og jeg går imot ham i Jesu navn. Amen. Her står jeg til han flyr, for det står skrevet, stå fast i troen, og Satan skal fly fra dere. Det det som skjer, og det vårt liv. Halleluja, vi ikledd i Herrens rustning, for vi skal bruke sverd imot Satan og si, jeg flytter meg ikke, du forsvinner. Halleluja, det livet, skjønner du. Halleluja, og da står vi igjen, Jesus sa, reis deg, straks ble mannen frisk på sengen og sin og gikk. Straks ble mannen frisk, og han tok sengen sin og gikk. Og det var sabbat den dagen. Du skjønner at Jesus visste han fikk problemer når han ba for syke på sabbaten. Men han måtte være lydig fader, forstår du. Halleluja! Og det var viktigere for Jesus å få helbredet folk enn at han skulle bli kjeftet ut og steinet for at han gjorde dette på sabbaten, forstår du. Dette her handler om at Jesus har sannelig reist seg. Han bukket ikke under for noen ting. For en mester vi har. Halleluja, halleluja. Så det er det det handler om. Vi skal ikke bukke under for noen ting. Reis deg i Jesu navn. Stå Satan imot. Bli stående mot Satan og den onde herren. Halleluja, for vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men en kamp mot Satan. Det den verste drittsekken som kryper her i verden. Halleluja. Og han står imot, vi går imot i Jesu navn. Vi bukker ikke under i det hele tatt. Så det jeg tenkte jeg skulle prate litt med deg i dag, det om helbredelse. Og jeg tenker at hvis det noen her som er syke, så skriv opp en melding på skjermen her, så skal vi ta autoritet over det i Jesu navn. Og vi skal si som Jesus sa her, reis deg. Det betyr, ta ikke imot noen ting fra djevelen. Amen. Jeg taler til deg nå, du som frelst. Du født på ny. Da har du rettigheter. Du tempel for den hellige ånd, ja. Og det tempelet, hvem som eier det? Den hellige ånd, ja. Da har ikke Satan noe råderett over det tempelet. Nei, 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 nei. Amen. Halleluja. Den boligen her, den opptatt. Den hellige han bor i boligen. Halleluja, han har flyttet inn. Han har møbelert. Han har tatt adresseforandring. Han eier den boligen her, forstår du? Det den hellige han ser. Og Satan kan bare vike Jesu navn. Ingen sykdommer her. Nei. Ta ikke imot noen ting. Ikke ta imot noe som symptomer engang. Symptomer på hodevark, vondt i halsen, vondt i armen. Nei! Ikke det hele tatt. Abrahams velsignelse er din. Abrahams velsignelse er din, og i velsignelsen så finnes det ingen sykdom her. Halleluja! Du er Abrahams sønn, hvis du har tro på Jesus Kristus. Hvorfor? Fordi Abraham ble rettferdiggjort av Gud på troen og troen på Gud. Så da når du har tro på Jesus, så har du blitt rettferdiggjort på grunn av din tro på Jesus Kristus. For han har gjort for deg, og han frelste deg og tilga deg dine synder. Så har du blitt rettferdiggjort på din tro. Nei, ja, på din tro. Det ikke din rettferdighet, men Guds rettferdighet. Så du rettferdig. Satan kan ikke sette fingeren på deg og si, hør nå her, du mangler det, og det feil, og det feil. Nei! Jeg rettferdig!
Halleluja! Jeg har Guds rettferdig! Halleluja! Og hvis du har problemer med det, Satan, så får du prate med faren min! For jeg er rettferdig! Halleluja! Gud har rettferdiggjort meg i Jesu navn, og det står jeg på! Jeg står på den sanne klippen, og jeg nekter ikke å bøye noen ting unna på grunn av Satan skal tulle! Aldri! Jeg gir meg ikke. Jeg heller bare reiser meg opp og puffer litt ekstra på. Halleluja, og gi litt på. Amen, sånn at så Satan pusher litt. Jeg passer på å pushe dobbelt tilbake. Amen. Sett den på plass, den bikkja der. I Jesu navn. Halleluja, glory to God. Amen, halleluja. Og det er det som er så godt, vet du. Amen. Vet du hva jeg tenkte nå? Jeg tenkte det at jeg skulle bygge deg opp i tro. Å bygge deg opp i tro. For det handler om at du som er frelst, og du har smerter, og du har sykdom, hvis du skal bli helbredet, så må du få det gjennom din tro. Jesus sa bestandig, når han var i gaten og helbredet, så sa han, «Deg skjer som du tror». Og så sa han, «Etter din tro, så skal du bli frelst». Altså, du har helbredet. Din tro har frelst deg. Ta din seng og gå. Det sa Jesus. Ok, så da er ikke Jesus sin tro som gjorde at det ble mirakler. Nei. Jesus sin kraft, Jesus gikk av den kraften av den hellige ånd. Den ble aktivisert av den troen på de som var syke. Forstår du meg? Amen. Og så en annen ting som jeg må ta med en gang. Det er at hedningene, de som ikke har frelst, de får helbredelsen uten tro. Nei, tuller du noe, Jensen? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg har bedt for ateister. De sier, nei, glem det, jeg trykker på nå, bare slutt av mask og stikk med deg. Ha det bra, sju, sju, sju. Nei, et øyeblikk, stopp en lite grann, jeg får bare 2 sekunder av deg. Jeg befaler søgnommen, gå, Jesu navn. Ferdig, og så går jeg. Han bare, wow, hva skjedde? Helbredelse. Gud gjør det med hedningene, forstår du? Fordi at de må få en smakprøve. De har ikke tro. Satan har forblindet i vantros øyne. Han er en drittsekk. Han er klinet til øya dem, som de ser ikke og forstår ingenting åndelig. De har ikke peiling, fordi Satan har ikke peiling på det åndelige. Forstår du meg? Og det er det eneste veien for at de skal få kjenne og oppleve at Gud elsker dem. Han gir dem en gratis smaksprøve, så de bare blir helbredet uansett om de tror eller ikke. Men du som er født på ny, du har Jesus i hjertet ditt. Vet du hva? Du er rettferdiggjort gjennom din tro på Jesus Kristus, fordi du er en Abrahams sønn. Du er en Abrahams datter. Da får du ingenting av Gud uten gjennom din tro. Ok? For det er troslekta til Jesus. Vi er, så du har slekten Andersen, så har du slekten Jensen og Knudsen, vet du? Ja, og vår slekt er tro. Amen. Vi tror, for det står i Hebreerbrevet 10:38. Den rettferdige av tro skal han leve. What? Så uten tro skal han ikke leve. Wow, ikke sant? Du snurrer på huet. Tro skal du leve. Så uten tro, du skal ikke leve. Det er litt å tenke på det der. Så det er tro, da skal vi leve. Vi som er kristne, den rettferdige, det står, men den rettferdige av tro skal han leve. Men hvis noen drar seg unna, så har min sjel ikke behag i han. Hebreerbrevet 10:38. Wow. Halleluja! Så vi må tro. Vi må tro. Og derfor skal jeg komme i gang skikkelig med trosprekene her. Jeg bygger opp din tro. Jeg må bygge opp din tro. For at det er sånn du catcher Gud. For at du kan ikke behage Gud uten tro. Så her er det veldig viktig at du kommer inn i trosberetninger, forstår du? Så at nå så skal jeg bevege din tro. Jeg skal speede opp din tro og heve den litt gjennom den preken min. Hvorfor da? For Jesus sier, reis deg!
Det bare sånn du reiser deg gjennom din tro. Det bare gjennom din tro du kan reise deg. Uten tro så sitter du. Uten tro så ligger du. Sånn som han ved Bethesda-dammen. Han hadde ikke tro, han bare ventet. Han hadde ligget i venta i 38 år. Halleluja! Han hadde ikke tro. Så han måtte reise seg, forstår du? Og det så får du tro, forstår du? Amen! Glory to God! Så det er det vi skal gjøre nå. Vi skal reise oss opp, så får vi tro, forstår du? Amen! På helbredelser i dag. Halleluja! Og jeg ber gjerne med deg som ikke er frelst også. Helbredelsen er til alle, skjønner du? Amen! Glory to God! Halleluja! Amen! Glory, glory, glory! Vet du hva? Da skal jeg jukse litt med deg. Jeg bruker den her. Herren sa til meg det kan jeg si til deg. Jeg var i bønn, og så sier Jesus til meg, så det er nesten som han var i rommet her når han sa det. Han sier til meg det at Levi, hvor ofte ba jeg for syke? Sier Herren. What? Og jeg fikk litt sjokk. Ja, sier Jesus til meg at hvor ofte ba jeg for syke? Nei, det vet jeg ikke, sier jeg. Så sier Jesus til meg at jeg vil at du skal studere og gå gjennom de fire evangeliene. Det er da Matteus, Markus, Lukas og Johannes. Og så skal du finne ut hvor ofte jeg ba for syke. Ja, det, den der oppgaven der, det skal jeg vel klare, tenkte jeg. Ja, det er greit, Jesus, sier jeg. Og leser igjennom det ene evangeliet etter det andre, sitter klar med kulepenn, for jeg skal skrive opp hvor mange ganger Jesus ba for syke. Ja. Jeg hadde lest ferdig fire evangelier. Det er Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Jeg hadde lest de ferdig. Og jeg satt igjen med et blankt papir. Jeg bare, what? Så sier jeg til Jesus, jeg vet ikke, men du baker for syke, du sier. Og Herren sa, nei, jeg gjorde ikke det. Han ba ikke for syke. Det Jesus gjorde, han befalte sykdommen å gå. Når mora til svigermora til Peter, hva svigermora? Svigermora til Peter lå med feber. Da kom Jesus inn på soverommet, og han trua, Jesus trua feberen, står det. Det er ikke å be det. Det er ikke, å Jesus, kjære Jesus. Å kjære Gud, kan du bare la den feberen være så still og forsvinne fra henne snart? For jeg ser at hun lider akkurat nå. Kjære Gud, jeg takker deg for at du svarer mine bønner. Og husk at jeg er din sønn, kjære Gud. Amen. Og så sitter Gud, og så sitter Jesus og venter. Blir jeg kanskje bra? Jeg håper du blir bra. Tenk hvis ikke du blir bra, men jeg bare håper det skjer noe nå. For hun har det så vondt. Nei. Jesus, han hørte det i stua, at disiplene pratet om at svigermora til Peter var syk. Jesus reiste seg opp, han sparket opp den døra og gikk rett bort til senga. Han sa, jeg befaler den feberen å gå nå. Reis deg. Hun reiste seg opp, så det. Etter det så reiste hun seg, og hun tjente dem. Det er det som var så fint, skjønner du. Du skjønner da at det er mennesker som har vært hatt lidelser i mange år. De orker snart ikke livet sitt. De er lei. De er helt nede. Og når du blir helbredet, så har du lyst, og du blir så glad. Du har lyst til å tjene dem. Yes, og det er det som skjer. De som har sittet i rullestol, det har vært lamme, folk som har nesten vært i døden på grunn av kreft, så blir de helbredet. De blir så råe frelste. De kan ikke la være, og de springer rundt og helbreder mange syke etterpå. De blir propeller for Herren, de. Wow! Halleluja. Og det er det som er så godt. Så gjennom det, så har jeg tatt og skrivet ned alle ordene som står i Bibelen. I denne her, som har med helbredelse å gjøre. Nei, ikke Bibelen, men de fire evangeliene, som har med helbredelse å gjøre. Jeg har de her. Og det skal jeg gå igjennom med deg. Jeg leser dette alle sammen, og det har jeg gjort på 15-20 minutter.
Da skal du se for deg hvordan Jesus jobba, og når de ble helbreda, og folk døde folk som reises opp. Amen. Det blir bra. Og så etterpå, så hvis du er syk, så har du tro, og så skriver du på skjermen her nå. Så sier du hvilken sykdom du har, og så går vi inn, og så ber jeg, jeg befaler den sykdommen å forlate din kropp med en gang i Jesu navn. Uansett hva det er for noe. Halleluja. Amen. Glory to God. For Jesus lever, Jesus er overlegen, og han leger alt. Amen! Glory to God. Da vil jeg stå litt nærmere deg. Amen. Og så setter vi på noe lys her. Det vil vi se. Det her kan bli bra. Jeg synes det var litt mørkt innpå der i dag, ja. Sånn. Amen. I Jesu navn. Jeg refererer også til vers. Matteus 4, 23. Jesus gikk rundt i hele Galilea og underviste i synagogene deres, og han forkynte evangeliet om riket, og han helbredet alle slags sykdommer og alle slags krøpeligheter blant folket. Halleluja, det var Jesus sitt liv. Jesus sitt liv var rundt oss og pratet om Guds rike, forstår du? Han forkynte om Guds rike hele veien. Halleluja, han forkynte ikke om helvete. Nei, han sa ikke et ord om helvete. Nei, bare Guds rike. Han sa, Jesus har jo vært med på å lage helvete. Han har jo vært der. Han vet godt om helvete. Han sa ikke et eneste ord. Han kunne gjort det. Men han var mer opptatt. Han var ikke mer av den, han var ikke opptatt av den dritten der, vet du. Han var opptatt av Guds rike. Amen. Glory to God. Da leser vi. Jesus gikk rundt i hele Galilea og underviste synagogene deres og forkynte evangeliet for hele om evangeliet om riket. Han helbredet alle sykdommer. Hvor mange sykdommer er alle? Hvor mange sykdommer er det? Det er alle. På norsk så er det alle. Da er det det at alle ble helbredet. Amen. Så det betyr Jesus helbreder alle. Og alle slags skrøpeligheter. Amen. Matteus 4, 24. Og ryktet om han spredde seg utover hele Syria, og de bar til ham alle som var syke, som led av forskjellige sykdommer og plager, både de som var demonbesatte, månesyke, lamme, og han helbredet dem alle. Halleluja, Jesus! Matteus 8, 2, 3. Og du, og se en spedalsk kom og kaste seg ned for ham, og sa, Herre, hvis du vil, du kan gjøre meg rein. Da Jesus rakte ut hånden og rørte ved ham og sa, Jeg vil bli ren. Halleluja, straks forsvant. Straks så ble spedalskheten hans rensket. Forstår du meg? Jesus ba ikke for han. Nei, Jesus sa, bli ren. Det var alt. Halleluja! Matteus 8, vers 6 og 7. Herre, min tjener ligger lam hjemme med svære plager. Jesus sa, jeg skal komme og helbrede ham. Jesus! Matteus 8, vers 14 og 15. Da Jesus var kommet inn i Peters hus, så han hans svigermor lå syk og hadde feber. Det er det jeg snakket om. Han rørte på hånden hennes, og feberen forlot henne, og hun så opp og tjente dem. Halleluja! Jesus, Jesus! Alle sykdommene, alt er underlagt Jesus. Glory to God. Matteus 8, 16. Da kvelden kom, ble de ført til ham mange demonbesatte. Og han drev ut åndene med ett ord. Og han helbredet alle som var syke. Halleluja! Takk, Jesus! Matteus 9, vers 2. Se, da førte de til ham en lam mann som lå på en seng. Da Jesus så dere tro, så sa han til den lamme, Barn, vær frimodig. Dine synder er tilgitt. Og han ble helbredet. Halleluja! Visste du det? Mange ganger så har sykdommene med synd å gjøre. Det kan ha med at du ikke kan tilgi. Forstår du? Mange er syke fordi jeg er bittere for at noen har gjort deg vondt, og så tenker du, nei, han der vil ikke jeg tilgi. Det der er for gærlig, det går ikke.
Ja, da blir du ikke helt bred, da, skjønner du. Du må bli tilgitt. Tilgi. Tilgi. Amen. Dette er så viktig. Hvor langt kom jeg nå? Jesus snudde seg. Ja, ok, vi tar Matteus 9, 20, 22. Og se, en kvinne hadde hatt blødninger i 12 år. Kom bakfra og rørte ved kanten av klærne hans. For hun sa ved seg selv, hvis jeg bare får røre ved klærne hans, så blir jeg helbredet. Wow. Jeg skal si da på den tiden her, jødene er veldig renslige. Veldig nøye på bakterier og sykdommer. De er veldig renslige. Her sånn så er det en dame som hadde hatt blødninger, mensen, i 12 år, hver dag, uten stopp. Hun var sliten, lei og fattig, og prøvde å få hjelp, får ikke hjelp noen sted. Hun hørte at Jesus gikk forbi der. Og da står det, en kvinne hadde hatt blødninger, kom bakfra, og rørte ved kanten av kappen hans. For hun sa ved seg selv, hun sa ved seg selv, hvis jeg bare får røre ved kanten hans, hvis jeg får røre Jesus, hvis jeg får tak i Jesus, bare jeg får røre Jesus, jeg trenger Jesus. Så hun måka seg fram i folkemengden, og hun ville bare tak i Jesus, for hun tenkte, nå blir jeg helbredet hvis jeg får tak i han, for hun hadde hørt så mye om Jesus, bare jeg får grepet han, jeg blir helbredet. Amen! Men Jesus snudde seg, og da han så henne, så sa han, «Vær frimodig, datter, din tro har frelst deg!» Var Jesus pappa? Da snakker vi deg litt. Vær helbredet, datter, sier Jesus. Hvorfor kunne Jesus si datter? Ja, jeg skal fortelle deg det. Nummer 1, han var i Jerusalem, og Jerusalems barn er Abrahams ett. Forstår du meg? Og jeg må si det at det her så opererte denne kvinnen i bare tro. Hun hadde reist seg i sin tro. For hun sa, når jeg bare får røre med Jesus, så blir jeg helbredet. Hun sa ikke, kanskje jeg blir helbredet. Nei, jeg blir helbredet. Hvis jeg får røre Jesus, jeg blir helbredet. Det var tro. Hun så ikke på menneskene rundt seg. Hun bare blåste i det. Hun kava seg frem. Hun dyttet dem vekk. Hun skulle bli helbredet. Og bare ta tak i Jesus. Det var mange hundre som gikk her. Jeg skal bli helbredet. Og Jesus sa, datter, din tro har frelst deg. Det er en erklæring på at du virkelig har tro. For da er du Abrahams barn. Jesus er i Abrahams ed. Forstår du meg? Halleluja. Jesus er hodet for Abrahams barn. Forstår du? Amen. Vi fortsetter. Halleluja. Jeg må fortelle deg noe av og til, innbyr her. Glory to God. Amen. Jesus snudde seg og sa, din datter, din tro har frelst deg. Og kvinnen ble helbredet i samme time. Amen. Da Jesus sa til dem, gjør plass, for piken er ikke død, hun sover. Og de bare lo av ham, men da folkemengden var sendt på utsida, gikk han inn og tok henne i ved hånden, og piken sto opp. Amen. Halleluja. Jesus gikk inn der og vekte opp. Forstår du meg? Det er så bra. Du skjønner det. For å få mirakler til å, det var begravelsefølge som hadde kommet med fløytespill og masse greier. Og så skulle tute og gråte og snørre over dette barnet som var død. For det er tradisjon i Jerusalem, i Israel. Og det som skjer her nå, Jesus kommer inn der, og han ser det barnet. Han sier at det barnet er ikke dødt, det sover. Og de bare lo av ham. Det er å spotte. Det er å håne Gud. Er det Jesus gjorde med det? Han jaget de ut. Men da
Folkemengden var sendt utenfor, gikk han inn til henne og tok henne i hånden. Jesus dyttet de ut av huset. Han ville ikke se dem mer. De som lo og håna og spotta. Fordi hvis de hadde vært der, så hadde de kunnet ødelegge miraklet. Forstår du meg? Det er viktig det her. Jesus gjorde det, for tvil kan ødelegge sånt mirakel. Nå skal vi tenke noe annet ting, det at han i Jerusalem. Alle jødene kunne Guds lover. De er under Gud i velsignelsen, de i Abrahams ett. Så de får, de her får ikke mirakler sånn som hedningene. De må tro. De må bruke sin tro, for de i Abrahams kjød, forstår du? Det jo familien i Jerusalem, jo familien til Abraham. Så derfor så måtte alle jødene for å bli helbredet, de måtte tro. Men hedningene, de slipper det. Forstår du meg? Så det her noe annet. Nå går vi videre. Det godt av jul på den kjære her. Amen. Halleluja. Og så står det i Matteus 9:27-30. Da Jesus gikk derifra, så var det to blinde menn som fulgte ham. De ropte og sa, Davids sønn, miskunn deg over oss. Og Jesus sa, tror dere at jeg makter å gjøre dette? De sa, ja, Herre. Og da var Jesus avhengig av og sa, tror dere? Hvis ikke de hadde trodd, så kunne ikke Jesus gjøre noe. For han var i Jerusalem, det var Abrahams barn. Jesus måtte spørre dem, tror dere? Og hvis ikke de trodde, så sa han, nei, greit. Da kan ikke jeg gjøre noe. Det hadde vært svaret. Men han spør, tror dere at jeg kan gjøre dette? Og de svarer, ja, Herre. Så rørte han ved deres øyne. La det skje etter deres tro, sier han. La det skje etter deres tro. Ikke etter min tro, men la det skje etter deres tro. Forstår du? Og det her veldig viktig, at de kristne som vil ha noe av Herren, de må tro. For det skjer bestandig etter din tro. Amen. Glory to God. Og det her veldig viktig at du får med deg. Hvis du ber Herren om noe du tror ikke, så får ikke du bønnesvar. Du må tro. Og troen kommer av å høre. Derfor så leser jeg Guds ord til deg nå, så at du skal få tro. Amen. Glory to God. Herren åpnet øynene deres. Matteus 9:32-33. Da de gikk ut for å se, førte de til ham et menneske som var stum og demonbesatt. Da var han stum på grunn av at det en demon som gjorde en stum. Og etter at demonen var drevet ut, så talte han som var stum. Amen! Og folkemengden undret seg og sa, slik har vi aldri sett i Jerusalem. Amen! Det Jesus, vet du. Matteus 9:35. Deretter dro Jesus ut i alle byene og landsbyene. Han lærte synagogene deres. Han forkynte evangeliet om riket. Han helbredet alle slags sykdommer og alle slags krøpeligheter blant folket. Det ordet der, det lever vi etter. Det Levis ministry. Deretter så drar Levis ministry ut i alle byene. Det har dere sett. Vi har filmet rundt i mange byer. Vi drar rundt i alle byene, for jeg opptatt av å gjøre ordet. Også landsbyene, der har vi også vært. Vi har lagt langt ut på landet. Og lærte synagogene deres, der har jeg også vært. Jeg har vært i menigheter og forkynt Guds ord. Og forkynt evangeliet om riket. Det Guds rike, og det det vi skal være opptatt. Og etter han gjorde det, så helbredet han de syke. Og det har jeg også gjort. Helbredet de syke og alle slags skrøpeligheter. Ja, vi ber for alle. Amen. Glory to God. Matteus 10:1. Etter at han hadde kalt de 12 disiplene sine til seg, gav han dem makt over urene ånder. Amen! Takk, Jesus! Jesus samlet til seg alle sine disipler, og han gav dem makt over alle urene ånder. Til å drive dem ut, og til å helbrede alle slags sykdommer. Amen. Og alle slags skrøpeligheter. Det gjelder deg også, min venn. Du som har frelst en Jesu disippel. Du har samme makten til å hive ut demoner. Og til å helbrede de syke. Det må du gjøre. Amen.
Glory to God. Matteus 10:7-8. Nå og når dere går av sted, så skal dere forkynne og si: Himmelens rike har kommet dere nær. Amen! Halleluja! Himmelens rike har kommet dere nær. Himmelens rike har kommet dere nær. Og der skal du si: Helbred de syke, rens spedalske, vekk opp de døde, kast ut demoner. Wow. Tenk på det, den tiden her, så var ikke disiplene frelst. Er ikke det rart å tenke på? Og grunnen til at jeg kan si det, for ingen kunne bli frelst før Jesus var død. Wow. Så du gjør mye med tro. Så, men jeg anbefaler å være frelst. Det anbefaler jeg. For å gjøre det. Så Jesus sier: Helbred de syke, rens spedalske. Så når en ufrelsten som kan gjøre sånn, hvor mye mer da når du er frelst? At du kan be for syke, de skal bli helbreda. Bare gjør det. Be for folk, be for kameratene dine. De blir helbreda i Jesu navn. Etter at han hadde kalt disiplene sine, så gav han dem makt over urene ånder til å drive ut og helbrede alle slags sykdommer og alle slags skrøpeligheter. Og når dere går av sted, så skal dere forkynne og si: Himmelens rike er kommet dere nær. Helbred de syke, rens spedalske, vekk opp de døde. Det her er en kommando. Det er en arbeidsordre. Jesus sa ikke hvis du vil, men du skal gjøre det og drive ut demoner. Matteus kapittel 11, vers 4 og 5. Jesus svarte og sa til dem: Gå og fortell Johannes alt det dere hører, ser, blinde ser, lamme går, spedalske blir rensket, døve hører, døde blir vekket opp, og evangeliet blir forkynt for de fattige. Amen! Det er det vi skal, det er vår oppskrift. Amen! Halleluja! Skjer det noe med troen din, eller? Skjer det noe med troen din nå? At du blir helbredet. Jesus helbreder alle. I Jesu navn. Amen. Matteus 12, kapittel 12, vers 13. Så sa han til dette mennesket: Rekk ut hånden din. Og han rakte den ut, og den ble like god igjen som den andre. Wow. Like friske begge to. Amen. Da ser du, Jesus ba ikke for dem. Rekk ut hånden, det er bare en beskjed. Det er ikke bønn det. Det er sånn det er. Halleluja, Jesus ba ikke for noen. Han tok autoritet, for han står. Amen, og han tar autoritet. Matteus 12, 15. Men siden Jesus forsto dette, så trakk han seg tilbake, og en stor folkeskare følte ham, og han helbredet dem alle. Halleluja. Du skjønner det. Til og med Jesus her, han måtte trekke seg tilbake, fordi de holdt på å drepe Jesus. Hele tiden så skulle de drepe ham. Hvorfor? For han var så snill. De ville ikke at det snille folk skulle bo i Jerusalem, vet du. Det var ulovlig. Nei. Men uansett, når Jesus var presset, han måtte rømme vekk. Så barn får syke. Det betyr, han var aldri mer alt for opptatt til å be for noen. Han ba bestandig. Natt og dag når folk kom til ham, Jesus var klar for å be for dem. Amen. Glory to God. Matteus 12, vers 22. Da ble det ført til ham en som var demonbesatt, og som var blind og stum, og han helbredet ham, slik at den stumme og den blinde kunne tale og se. Halleluja! Takk, Jesus! Glory to God. Matteus, kapittel 14, vers 14. Og da Jesus gikk ut i båten, så han en stor folkeskare, og han fikk dyp medlidenhet med dem, og helbredet deres syke. Halleluja! Tenk på det! Jesus bare begynner å legge hendene på de syke, og de blir helbredet med en gang. Matteus, kapittel 14, vers 35, vers 36. Og da mennene på stedet kjente ham igjen, så sendte de bud på hele distriktet og hele byen omkring, og de førte til ham alle som var syke, og ba han å bare røre ved kanten av klærne hans, så mange som rørte ved ham ble helbredet.
Så Jesus bare gikk bortover, og de tok tak i slengboksa til Jesus. Nei, i kjortlen. Og de ble helbredet. Amen! Takk, Jesus, og glory to God. Amen! Matteus 15, 28. Da svarte Jesus og sa til henne, kvinne, stor er din tro, la det bli som du vil. Og hennes datter ble helbredet samme time. Amen. Takk og lov. Markus kapittel 1, vers 31. Jesus reiste henne opp og ved å ta henne i hånden. Straks forlot feberen henne, og hun tjente dem. Amen! Halleluja! Glory to God! Markus kapittel 1, vers 32-34. Om kvelden, da solen var gått ned, førte de til ham alle som var syke, og som var demonbesatte. Og han helbredet dem og kastet ut demoner. Men når solen var gått ned, amen! Det er to ting jeg vil si om det. Det ene er at når det er sabbaten er ferdig når solen har gått ned i Israel. Amen. Og da kunne Jesus be for syke. Da gikk de frem. Men en annen ting så er det et bilde på endetiden. At vi lever nå i en mørk endetid. Og det er nå folk skal bli masse helbredet. I denne mørke tiden her. Halleluja. Nå skal det bli sterke mirakler, forstår du. Glory to God! Amen! Halleluja! Han helbredet så mange som led av forskjellige sykdommer og drev ut demoner, og han tillot ikke demonene å snakke, siden de visste hvem han var. Amen! Han bare palma de ut, de drittsekkene, i Jesu navn. Markus kapittel 1, vers 40. Det kommer en spedals til ham og ber inderlig. Kneler ned for ham og sier, Hvis du kan gjøre meg ren. Da ble Jesus grepet av inderlig medlidenhet. Han rakte ut hånden og rørte ved ham, og sa, jeg kan bli rensket. Det var ikke bønn det heller, men han ble bare, så huden, spedalsket, jeg rotten hud. Du bare ser inn i beinet liksom. Du holder på å råtne mens du lever. Det må ha vært forferdelig å ha det sånn. Det er zombie, altså. Du har råtne mens du lever. Wow, æsj av meg. Kjøttet, det bare grodde sammen når Jesus sa det. Det er mirakler, altså. Wow. Det er så sterkt, altså. Med det samme han hadde talt, forlot spedalskheten hans, og han ble rensket. Med en gang så grodde kjøttet på plass. Wow. Med det samme han hadde talt, forlot spedalskheten hans, og han ble rensket. Markus kapittel 2, vers 11. Jeg sier deg, ta sengen din og gå til ditt hjem. Det er ikke bønn det, vet du. Der ligger en lammen i gata. Reis deg, ta sengen din og gå. Takk, Jesus! Glory to God! Jeg elsker Jesus. Han er en råttas. Halleluja, glory to God! Han sto opp med det en gang og tok sengen sin og gikk rett ut foran dem alle. Så de ble forundret og æret Gud og sa, aldri har vi sett noe slik som dette. Glory to God! Markus kapittel 3, vers 5. Så sa han til mannen, rekk bare ut din hånd, og han rakte den ut. Og den ble helbredet like frisk som den andre. Markus kapittel 3, vers 10, vers 11. For han helbredet mange, så alle de som hadde plager trengte seg inn på ham for å røre ved ham. Og hver gang de urene så ham, falt de ned for ham og ropte, du er Guds sønn. Demonene gjorde det. Hvorfor gjorde de det?
Jesus han stod et par hundre meter opp i gata og den folkemengde som samlet seg rundt der. Og Jesus snakket med de og helbredet de. Da kommer de demonbesatt og de springer opp i mengden og måker seg inn og legger seg rett pladask rett foran Jesus sine føtter. Det rart. Og så sier de lurende åndene og ropte, du Guds sønn. Dette veldig rart. Jeg har opplevd det selv. Ikke på den måten der, men at det demonbesatte kommer fram for meg, og så går de ned på kne, og så sånn, og greier. Det er lyset, det kraften, det salvelsen. Demonene, de trepper seg inn i lyset, og der blir de avslørt. Her sånn, så ble de avslørt. Du sa, du Guds hellige, du Guds sønn. Menneskene visste ikke det. At han var Guds sønn, dæmonene visste det. Forstår du? Fordi de skjønte det, de så det. Dæmoner og Satan, de ser på en åndelig måte. Du har de kjøtteplene i panna di, vet du. De ser på en kjødelig måte. Du ser ikke åndelig med de øynene der. Du kan se det i sidevinkeren, så kan du se noe som beveger seg. Det åndelig, men ikke i fokusen. For her det kjøtt. Så, men dæmoner, de ser på en åndelig måte, forstår du meg? Så at dæmoner, de ser lyset og en skikkelse. Og når du har Jesus Kristus i deg, så ser dæmoner deg, da ser de det lyset i deg også. Så dæmoner ser ikke forskjell på deg og Jesus, forstår du meg? Så vi må ikke avsløre oss. Når du begynner å prate tull og gris og søppel, da har du avslørt deg. Først da vet dæmonen. At ikke du Jesus. Men hvis du holder kjeft, og du taler bare Guds ord, så ikke røper deg, da tror dæmonen at jeg Jesus. Og de livredde. Det problemet dæmonene har i dag, det at det, for 2000 år siden, så var det bare Jesus, en person som gjorde dette her. Men i dag så var det over 2 milliarder mennesker. Det betyr da at det, Jesus har blitt klonet. For at det 2 milliarder kristne mennesker som går rundt sånn som dette i gatene, og helbreder syke. Satan jo helt forvirret, han river seg i horna, vet du. Åh, løper i all verden, hvem Jesus her? Hva har skjedd? Han ser ikke på mennesker sånn. Han ser bare mørket her inne, for du som ikke frelst. Og så ser lyset her inne, for deg som frelst. Så han ser ikke forskjell på meg og Jesus. Han ser ikke forskjell på deg og Jesus. Forstår du meg? Det her må vi lære. Dæmonene ser bare det lyset. Så når du har frelst, så tilber Herren. Du har den hellige ånd i deg. Dæmonene ser lyset, og de frykter. De blir livredde. Amen. Glory to God. Jeg vil bare skyte inn den med en gang. Halleluja, for jeg elsker deg, vet du. Halleluja. Nå går vi videre. Det Markus kapittel 5, vers 23. Og han ba... Og han ba han sterkt og endelig og sa, min datter ligger på det siste, kom og legg hendene på henne, så skal hun bli helbredet. Wow! Jeg kunne ønske at vi kunne tale sånn. Hadde du lært å snakke sånn som de gjør i Bibelen, så hadde du fått så mye mer mirakler, forstår du? Ara, han sier... Han sier til Jesus, kom, legg hendene dine på henne, så kan hun få leve. Nå fortalte han Jesus at hvis du legger hendene på min datter, hun skal leve. Og så kunne han si det, jo for han hadde tro. Kom Jesus, legg hendene på min datter, så skal hun leve. Det ikke noe tvil i det. Nei, det tro. Amen. Jeg elsker sånt nå. Halleluja. Det at du taler det som du vil skal skje. Han kunne talt Jesus, min datter holdt på å dæve. Hun råsyk, hun dårlig, hun vondt. Kanskje hun død allerede når hun forter av Jesus. Jeg tror kanskje hun død nå altså. Jesus, fort da. Så kunne han sagt. Men det ikke tro. Da hadde Jesus liksom, what? Du sier for noe det, glem det. Du har sagt det, hun er død. Det for sent. Du har ikke tro.
For Jesus sa bestandig, du får det sånn som du tror. Etter din tro, så blir du helbredet. Han her hadde tro. Han sa det jo. Kom, Jesus! Legg hendene på min datter, så skal hun leve. Det er tro. Oh, wow. Takk, Jesus. Markus 5, 27, 29. Da hun hørte om Jesus, kom hun bakfra i folkemengden. La oss plukke det fra hverandre nå. Vi plukker det verset skikkelig fra hverandre. Hun hørte om Jesus. Det er det første hun sa. Da hun først hørte om Jesus. Wow! Så det første hun gjorde, hun hørte om Jesus. Ok. Det at du hører om Jesus, så står det i Bibelen at det, troen kommer av å høre. Ja. Hva er det jeg leser om her? Jeg leser om Jesus. Så du er nå i den samme situasjonen som henne er. Du får høre om Jesus. Hun sa det. Da hun først fikk høre om Jesus. Troen kommer av å høre. Det er den eneste veien, det er den eneste måten du får tro på. Det er å høre. Fordi at hørselen din har en bypass inn i din ånd. Og det ordet kommer inn i din ånd, og det blir sådd for døren. Og det får en vekst. Det du sår, det skal du høste. Når det blir sådd inn her, så høster du tro, forstår du. Amen. Glory to God. Så det står, da hun hørte om Jesus, kom hun bak fra folkemengden. Og hun rørte ved klærne. Hun kom. Hun har hørt det først om Jesus. Troen kommer av å høre. Hun kom. Da hun hadde hun reist seg, hun gikk. Hun gikk i troen. Hun reiste seg opp i troen, for hun hadde hørt om Jesus. Da reiser du deg opp i troen, og da går du i troen. Da vandrer du i ånden. Hvorfor vandrer du i ånden? For du tror. Din ånd tror, og du går i ånden. Du tror på å få mirakler. Forstår du meg? Hun kom bakfra og rørte ved kappen hans. Hun fikk en touch av Jesus. Hun rørte med Jesus. Hvordan? Med sin tro. For hun hadde hørt. Halleluja. Hun rørte med Jesus. For det var med tro. Hun hadde beveget seg fra punkt A til punkt B. Det var med tro. Hun ble beveget med sin tro mot Jesus. Hun ble dratt mot Jesus. Hva hadde tro? Hva hadde hørt? Og da med tro så var det en bevegelse. Hun sa. Og hun sa. Hun sa. Hvis jeg får røre med klærne hans. Hun sa. Hun sa. Hvis jeg får røre med klærne hans. Hun sa. Hvis jeg får røre med klærne hans. Hun sa. Hvis jeg får røre med klærne hans. Hva er det hun holder på med? Hun mediterer. Hun mediterer. Hun sitter nede i gata der, 200 meter nede i gata der. Og lenger opp i gågata her så går Jesus med masse mennesker. Så hun strekker seg opp og ser all verden av de mennesker oppi der gjør etter. Og så hører at det går folk forbi oppi nede i gata der. Og så sier hun, ja, det er Jesus her oppe, hun må bare bli med opp og se. Det er Jesus. Nå fikk hun høre om Jesus. Hun reiste seg opp i sin tro. Og hun begynte å gå i tro. Og hun sa ved seg selv. Så hun mediterte i de 200 meterne. Så mediterte. Og hva er hun mediterte? Hun sa, hvis jeg får røre med klærne hans, så blir jeg helbredet. Jeg blir helbredet. Jeg blir helbredet. Jeg blir helbredet. Jeg blir helbredet. Hva skjer? Troen kommer av å høre. Jeg blir helbredet. Jeg blir helbredet. Det sa hun. Det er voldsomt når du begynner å se litt i ordet, skjønner du? Da begynner du å forstå hvordan det henger sammen. Her er oppskriften! Så hvis jeg får røre med klærne hans, så blir jeg helbredet! Hun sa det! Hun gjorde det! Hvis jeg får røre med klærne, hun sa det! Hun gikk bort til Jesus og gjorde det! Hun dyttet vekk folk, hun bretta og kava seg frem!
På den tiden her så var det ikke lov, skjønner du, å være blødende og røre seg ved mennesker. Det var strengt. De kunne steina, de kunne drepta. Men hun har så i krise. Hun har vært hatt blødning, hun har vært syk i mange år. Nå er hun lei. Hun vil bli frisk. Hun tenkte, i dag er min dag. I dag er det dagen jeg skal bli helbreda. Hvis jeg får røre med Jesus. Og hun fikk en touch. Du taler, og du rører med Jesus. Og Jesus, når Jesus rører med deg, så blir du helbredet. Hva skjer etterpå? Og etter at du har rørt på Jesus, så står det, straks tørket blødningen hennes. Jesus! Rett etter at du har rørt, da stoppet blødningen med en gang. Samme sekunde, hun greip tak i Jesus. Da stoppet blødningen med. Og hun kjente på kroppen sin at hun var blitt helbredet. Hva da? Hun kjente. Hun kjente. Du skjønner det. Her er en voldsom nøkkel til helbredelse. Du kjenner ikke først. Når jeg ber for deg så står det, åh, jeg skal se om jeg føler noe, vent litt. Åh, nei, ja, åh, ja, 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 da føler jeg noe. Nei, jeg er ikke sikker. Kanskje ikke det var det. Kanskje, jeg må bare føle litt. Vent, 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 jeg må bare føle litt her nå. Nei, slutt å tøll. Det er ikke det. Det er tro. Ikke føl. Så det her nå. Hun fikk høre om Jesus. Hun reiste seg opp i sin tro. Hun gikk i troen mot Jesus. Hun greip Jesus. Hun talte. Jeg skal bli helbredet. Jeg skal bli helbredet. Og så rørte han med Jesus. Og når hun hadde gjort alle de tingene, hva kom helt på slutten? Hun kjente at hun var blitt helbredet. I Norge så vet vi ikke hvordan du skal bli helbredet. For folk går frem til forbønn, og så prøver de å føle. Åh, jeg må føle, føle, føle. Det er ikke tro, min venn. Det er ikke tro i dine følelser. Hør nå, du er en ånd. Du har en sjel, og du bor i en kropp. Denne her er matematisk, fornuftig og logisk. Og den kan ikke føle noe. Ok? Den er fornuftig, og den kan ikke tro noe. Sjelen din, den er ikke fornuftig, og den kan ikke tenke, og den kan ikke tro. Så alt sjelen din gjør, den er å føle. Din ånd kan ikke føle noen ting igjen. Det er det jeg skal frem til. Din ånd kan bare tro, så hun gjorde oppskriften etter troen. Hun hørte om Jesus, det var tro. Hun reiste seg opp. Det var med tro. Hun begynte å gå mot Jesus. Det var med tro. Hun begynte å tale, jeg skal bli helbredet. Det var med tro. Hun tok tak i Jesus. Det var med tro. Og etter at du gjort tro, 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 så følte jeg etterpå, jeg har blitt helbredet. Forstår du nå? Jeg håper du får det med deg, dette er hva jeg prater om. Dette er oppskriften hvordan du får. Det er ikke bare helbredelsen, det er oppskriften hvordan du får bønnesvar. Forstår du? Amen. Vi går videre. Og det siste hun sa. Og så ble hun kvitt plagen. Halleluja. Hun var blitt helbredet fra plagen. Amen. Nei, det er viktig at du får tak i dette her med tro, forstår du. Nå går vi videre. Jeg trodde jeg skulle bli ferdig på 20 minutter. Det tar litt lengre tid her. Jeg bare kom til Markus 7. Kapittel 7, vers 32-35. Der står det. Da kom de til ham med en som både var døv og hadde talefeil, og de bønnfalte ham om å legge hendene sine på ham. Han tok ham til side fra folkemengden og stakk fingrene i ørene hans, og Jesus spyttet ham, så spyttet han og rørte ved tungen hans. Og mens han rørte, så han opp mot himmelen. Så sa Jesus til ham, Efata, og så det betyr bli åpen. Straks ble øynene hans åpnet, og tungebåndet hans løsnet, og han talte rent. Det er jo litt grisete da. Hvis jeg skal helbrede deg, så tar jeg spytter den snørklysa, og så gnir jeg den skikkelig inn i trinnet ditt, og så sier jeg gå og vass da. Hva hadde du gjort da? Da hadde du blitt sur og sinnet på meg, tenker jeg. Kanskje jeg hadde fått meg en midt på trinnet. Du skjønner at det Jesus gjør, og det Gud gjør, bare fortell deg nå. Gud vil aldri samarbeide med forstanden. Det som er ufornuftig, det gjør Gud.
For da, kan, da den uteblokk, da den blokkert ute. Det ikke fornuftig. Nei. Hva skjer da? Da må du enten tvile eller tro. Det Gud bestandig gjør sånn. Det som ufornuftig, det gjør Gud. For at den skal ikke være med. Amen. Ja, det der. Så her sånn. Så tok Jesus og spyttet på ham. Og så sa gå vaska. Og så ble det ved da. Amen. Og så har du Markus 8, 23, 25. Så tok han den blinde i hånden og ledet han ut av byen. Og da han hadde spyttet inn i øynene hans, det en annen, og lagt hendene på øynene hans, så spurte han om han så noe. Og han så opp og sa, jeg ser mennesker gå rundt omkring og ligne på trær. Så la han hendene sine på øynene hans igjen, og fikk han til å se opp. Og han ble helbredet og kunne se klart. Hørte, la du merke til det nå? Jesus måtte be for en, eller befale, og så helbrede en. Ikke be for en, det feil. Han helbredet. Han måtte befale det to ganger. Første gangen så han ikke ordentlig. Han så mennesker akkurat som trær, sånn. Da måtte Jesus helbrede en gang til. For å få det på plass. Amen. Og han står igjen. Han spytta og laget en deig av spytt av jord, et eller annet. Og smørte det inn i øynene hans. Det er gris. Men det gjorde Jesus. Forstår du? Det har med tro å gjøre. Amen. Halleluja. Men han ble helbredet, vet du. Markus kapittel 9, vers 25, vers 26. Da Jesus så at folk kom løpende og samlet seg, refset han den urene ånden, og sa til dem, du døve og stumme ånd, jeg befaler deg, far ut av ham, og far ikke mer i ham. Da skrek den kraftig og rev kraftig i ham, og den for ut av ham, og han ble som død. Og mange sa han var død. Det der tror jeg en anfallssykdom, epilepsi. Forstår du? Altså han ble helbredet. Det er demonsykdom. Anfallssykdom, sånn som sukkersyke og epilepsi og sånt noe. Så vi ser. Og så er det Markus 10, kapittel 10, og så er det vers 50 og 52. Han kastet av seg kappen. De blinde går med kappe. Om vi ser på visstokk. Ja, amen. Du skjønner at det står da. Da kastet av han seg sin kappe. Og han kom mot Jesus. Så tok Jesus til ordet og sa, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Vi stopper litt der. Du skjønner det. På den tiden her sånn, så hadde det en kappe, som klær, som signaliserte til at de er blinde. De hadde mønster på sin kjortel som fortalte at de er blinde. Samme som en mann i gata i dag, går med hvit stokk, eller en dame, hun er blind, da vet vi det. Da tar vi oss i vare, og så går vi forsiktig. Ikke sant? Vi tar litt viser hensyn. Den er blind. Han blinde her. Er artig. Jeg liker han. Halleluja. For det står, han kastet av seg kappen. Han hørte om Jesus. Det betydde han hadde forstått at nå skal ikke han være mer blind. Han klær av seg kappen. Da tar han så tro på at jeg skal ikke være mer blind. Og så går han til Jesus. Og så sier Jesus, Jesus visste han var blind. Jesus hadde jo gått forbi han. Jesus så at han satt der med den klærne som sier at han er blind. Ja. Men hvorfor går Jesus bort og spør han da? Hva vil du jeg skal gjøre for deg? Hvorfor sa Jesus det? Hvorfor kunne ikke Jesus helbrede han? Han visste jo han var blind. Men så sier Jesus dem, hva vil du jeg skal gjøre for deg? At jeg må få si det, sa han. Halleluja. Men du skjønner det. Når han sa, jeg vil at jeg skal få synet tilbake. Det her var veldig viktig, fordi at troen kommer av å høre. Nå skulle den blinde si sin tro.
Når han hørte sin tro, så fikk han tro. Jesus lurte han litt her. Han måtte tale det, og det du taler, det skjer. Jesus sa, hva vil du jeg skal gjøre? Jeg vil få synet. Han talte det, han fikk mer tro. Vær så god, sier Jesus. Han fikk det. Halleluja! Amen! Glory to God! Da sa Jesus en, gå av sted, din tro har frelst deg. Med det samme kunne han se, og han følte Jesus på veien. Halleluja! Det det jeg sier. Når du får et mirakel, du vil følge Jesus på veien. Amen! Og det det der, når miraklet kom på plass, vi bare feier på Jesus, vi følger Jesus. Halleluja! Det den som har opplevd Jesus, han følger Jesus. Amen! Den som ikke har opplevd noe av Jesus, de bare, nei, åh, ikke Jesus, jeg gidder ikke. Nei, men du som har fått noe av Jesus, du tenker, Jesus, jeg vil ha bare mer av deg. Amen! Og da følger han på veien, forstår du. Halleluja, glory to God. Markus, kapittel 5, vers 34. Og han sa til henne, datter, din tro har frelst deg, gå bort i fred fra din plage. Her kom det igjen, datter. Datter, din tro har frelst deg. Her datter, fordi hun har tro, og tilhører Abrahams ætt. Og Jesus hodet over Abrahams ætt. Derfor så sa han, datter. Amen. Markus 5, 41-42. Jesus sa til barnet, barnet er ikke død, men hun sover. Så tok han barnet i hånden og sa til henne, Talita kumi. Oversatt så betyr det, lille pike, jeg sier deg, stå opp og ta sengen din og gå. Nei. Stå opp, og piken stod opp med en gang, hun gikk omkring, og hun var nemlig 12 år gammel, og ble overveldet av stor undring. Tenk det. Der sitter mammaen og pappaen på kne i stua, og bare hulkegråter, for datteren er død, en liten datter. Så kommer Jesus inn og sier, ja, hun er ikke død. Så går hun bare bort, og så sier han til henne, Talita kumi. Men hun bare, what? Hennes ånd kom tilbake inn i kroppen. Det det der. Ånden var reist inn i evigheten. Så Jesus, når Jesus er livet, taler, livet kommer tilbake. Amen. For Jesus sier, jeg er veien, sannheten og livet. Jesus er livet, han har ikke noe liv. Jesus har ingen liv. Men han er liv. Det to forskjellige ting. Meg og deg, vi har liv. Jesus er liv. Ok. Det to forskjellige ting. Markus, kapittel 7, nei, kapittel 6 og vers 7. Da kalte han til seg de 12 disiplene, og han begynte å sende dem ut 2 og 2. Han gav dem makt over urene ånder. Amen. Og det herlig, og det viktig. Markus 6, 55. 56. De sprang omkring i hele området, og de begynte å ta de syke på senger og bære de ut. De stedene de hørte han var, og hvor han enn var, kom til i landsbyer. I byer, i bygder, de la sine syke ut på torgene, og de tryglet han om han skulle røre ved kanten av kappen. For så mange som rørte ved han ble helbredet. Halleluja! Takk og lov! Kan du tenke deg å se det for deg? De springer ut, de bare går inn i dørene, de sparker opp dørene, de vet der inne er det gamle tanter og onkler som ligger halvdøde, og der er det syke barn, og de bare drar de ut av husene, de legger de ned, så at Jesus kan ikke bare gå forbi de, så de kan bli helbredet. Det er å tro. Det er å tro! Amen! Og jeg kunne ønske det blei sånn i Norge, at vi blei sultne på Jesus for å se mirakler. Men denne slekta her i Norge, de er ikke sultne på Jesus i det hele tatt. Vi bare sier til dem, ja, sier du det, ja, jeg rekker, ja. Har du mer du sier i kveld, eller? Gidder du prate mer, eller? Hva skjer da? Nei, dette gidder jeg ikke mer. Ha det bra. Hva er det for noe?
Du må live opp ditt hjerte. Få tro på Jesus. Kom inn i det livet Jesus vil ha til deg. Amen. Det er det som er så viktig. Halleluja. Glory to God. Amen. Og så er det Markus 7, vers 29 og 30. Da sa han til henne, siden du svarte slik, går bare av sted. Demonen har forlatt din datter. Og da hun var kommet til sitt hus, fant han ut at demonen var borte, og datteren lå ved sengen. Halleluja, takk Jesus. Glory to God. Halleluja! Lukas 5, 12, 13. Da han så Jesus, falt han ned på sitt ansikt og bad ham inntrengende og sa, Herre, hvis du vil, du har kraft til å gjøre meg ren. Så rakte han ut hånden og rørte ved ham og sa, jeg vil bli rensket. Med det samme forlot spedalskheten hans. Amen! Halleluja! Jesus gjør det. Jeg gjør sånn, jeg fikk en ny søv. Glory to God. Lukas 5, 18-20. Se, da skjedde det at noen menn kom bærende på en lam mann. På en båre. De prøvde å få ham inn for å få legge ham foran Jesus. Men da de ikke kunne finne ut hvordan de skulle få han inn på grunn av folkemengden. Du vet at det var flere tusen mennesker som sto på utsida av huset også, der Jesus var. Da gikk de opp på hustaket, og de firte ned båren mellom taksteinene. Midt foran Jesus. Da Jesus så deres tro, så sa han, du menneske, dine synder er deg tillit. Straks reiste han seg opp og tog foran dem, så tok han det han hadde ligget på, og gikk hjem til sitt hus, mens han priste Gud. Det er tro det. Det er tro. Du tar med deg en mann som var nesten av død, 3-4 menn her, og så klatrer du opp på et tak, og så legger du foran av båret, og så begynner du å rive av taksteinene, du bare drar av taket. Og det er stort, for det er en seng av 2 meter lang, og så er den 90 brei. Så det er stor åpning i taket, og de jobber hardt for å få revet opp det der. Du har bærebjelker og forskjellige ting, vet du. Det er bare jobb oppå der. Og mens de sto oppe på taket og jobba, så drøste det halm og sagflis i huet på dem. De fikk jo plankebett der i huet. Jøss, hva som skjer da, liksom? Og så ser de opp. Det er noe som holder på taket der. Og så når de var ferdig, det hører det, så kom den senga. Den senga ble heisa ned, rett foran Jesus. Amen! Og Jesus så deres tro. Halleluja. Det som drev de til dette her, det var troen. Amen. Det er sterkt. Det er sånn som meg og deg. Vi må bli drivet av vår tro. Da får du resultater. De var drevet av deres tro. De fikk resultater. Denne mannen, han gikk ut. Han var helbredet. Så du må bli drevet av din egen tro. Og gå i den retningen du vil ha bønnesvar. Når du blir drevet av din tro, sånn som den damen du reiser seg opp, for du vil bli kvitt til blødningene. Hun sa, jeg skal bli helbredet. Hvis jeg får røre Jesus, jeg skal bli helbredet. Hun var drevet av sin tro. Hun oppnådde et resultat. Han ble helbredet. Gjennom sin tro, så opplevde han å få et resultat, forstår du. Det er det som er så sterkt. Så lenge du går i troen, så får du resultater. Og nå går vi i Lukas 6:10. Og etter at han hadde sett rundt på dem alle, så sa han til dette mennesket med visne hånden, rekk ut hånden din. Og han gjorde det. Og hånden hans ble lekt og var like frisk som den andre. Amen! Takk, Jesus! Det er ikke tungt engang. Du gjør sånn, og så... Wow! Det er ikke vanskelig. Det er bare du som vil ha, du får. Lukas 6, vers 17-19. Og de kom for å høre ham, og for å bli lekt for sykdommene sine.
sammen med dem som var plaget av urene ånder. Og de ble helbredet. Hele folkemengden prøvde nå for å røre med Jesus, for det gikk en kraft ut av ham. Det gikk en kraft ut av Jesus. Det gikk en kraft ut av ham til helbrede noen. Nei, helbrede alle. Det gikk en kraft ut av Jesus, og den helbrede alle. Og for å få ut den kraften, så var det ved deres tro. Deres tro dro den kraften ut av Jesus. Vi skal se på det. Det får vi se på neste vers her. Det i Lukas kapittel 8, og så det vers 43, og så det vers 48. Til 48. En kvinne som hadde hatt blødninger i 12 år, og som hadde brukt opp alt det hun hadde til livets opphold, på leger som ikke kunne hjelpe henne, som ikke kunne lege henne på noe, kom nå bakfra og rørte ved kanten av kappen hans. Og straks stanset blødningen hennes, og Jesus sa, «Hvem var det som rørte ved meg?» Da alle nektet, sa Peter og de som var med ham, «Mester, folkemengden de dytter og presser på deg, så sier du, hvem var det som rørte ved meg?» Men Jesus sa, «Noen rørte ved meg, for jeg merket en kraft gikk ut av meg.» «Jeg merket en kraft gikk ut av meg.» Du skjønner at denne alle stod og dyttet og puffet på Jesus, han stod ikke rolig. Mange tusen stod rundt Jesus og dyttet på ham. Da gikk det ikke noe kraft ut av Jesus. Han bare sto og ble dyttet på, for mange presset på ham. Men den kvinnen her, hun hadde tro, hun hadde meditert. Dersom jeg rører med Jesus, så blir jeg helbredet. Når jeg får røre med Jesus, så blir jeg helbredet. Hun hadde bygd opp en tro, og så der, så tok han tak i ved troen, så tok en touch på Jesus. Og da dro henne kraften ut av Jesus. Ved din tro så drar du kraft ut av Jesus. Ved din tro så drar du kraft ut av Gud. For Jesus sier, hvem var det som rørte for meg? Rørte meg. Men Jesus sa, noen rørte med meg, for jeg merket en kraft gikk ut av meg. Amen. Da kvinnen innså at hun ikke kunne skjule seg, kom hun skjelvende og falt ned foran ham. Og hun forklarte ham foran hele folket, hva som var grunnen til at hun hadde fått rørt ved ham, hvordan hun var blitt helbredet med det samme. Amen. Og han sa til henne, datter, vær ved godt mot, din tro har frelst deg. Din tro har frelst deg. Ok? Uten tro, du blir ikke frelst. Din tro har frelst deg. For ser du det nå? Noen ganger så er det greit å snu noe på huet, så at du skal skjønne det. Din tro har frelst deg. Uten tro, du har ikke frelst. Lukas 9, kapittel 9, vers 1. Så kalte han sammen alle de 12 disiplene, og gav dem makt over myndigheter, over alle demoner, og til å helbrede sykdommer. Han sendte dem ut for å forkynne Guds rike, og helbrede de syke i Jesu navn. Så dro de av sted gjennom byer og forkynte evangeliet, disiplene, og de helbredet alle overalt. Det skal vi også. Lukas kapittel 9, vers 11. Men da folkemengden fikk vite det, så fulgte de etter ham, og han tok imot dem og talte med dem om Guds rike, og han helbredet dem som trengte helbredelse. Lukas 7,12. Da han kom nær byporten, se da ble en død mann båret ut. Han var sin mors eneste sønn, og hun var dessuten enke.
en stor folkemengde fra byen fulgte henne. Da Jesus så henne, visste han inderlig medlidenhet med henne, og sa til henne, «Ikke gråt!» Så kom han bort og rørte ved båren, og de som bar ham sto stille, og Jesus sa, «Unge mann, jeg sier deg, stå opp!» Han som var død satte seg da opp, og han begynte å snakke. Og Jesus overlot ham til sin mor. Og det bra, takk Jesus. Lukas kapittel 7, vers 20-22. Da mennene var kommet til ham, sa de, «Døperen Johannes har sendt oss og sier til deg, er du den som skal komme, eller skal vi vente en annen?» Samtidig helbredet han mange skrøpelige, plager og onde ånder, og mange blinde gav han synet. Jesus sa til dem og sa, «Gå og fortell Johannes om alt dere ser og har sett og hørt. Blinde ser, lamme går, spedalske blir rensket, døve hører, døde blir vekket opp, og evangeliet blir forkynt for de fattige.» Det Jesus. Amen! Halleluja. «Din datter død, gjør ikke mester en umak.» Men Jesus hørte det. Så svarte han og si, «Vær ikke redd, bare tro!» Jesus sa det. «Vær ikke redd, bare tro!» «Vær ikke redd, bare tro!» Det litt av et ord. Det må du tenke på. Hvis du redd, så står det at det frykten forventer en straff. Da har du tro på at noe vondt skal komme. Ja, da tror du at det vonde skal komme. Og da tror ikke han at han skal bli helbredet. Forstår du? Så at da det veldig viktig at du får en tro på at du skal tro på Gud, og det en helbredelse. Guds vilje skal komme inn i ditt liv. Hvis du har frykt, så tror du at Satans vilje skal komme inn og ødelegge ditt liv. Ikke ha frykt. Derfor så sier Jesus, frykt ikke, bare tro. Vær ikke redd, bare tro, så skal hun bli frelst. Det det sannhet, det der. Da han gikk inn i huset, lot han ingen annen komme inn, unntaken Peter, Jakob og Johannes. Og pikens mor, alle gråt og sørget over henne, men han sa, gråt ikke, hun ikke død, men hun sover. Men de bare lo av ham. What? Følte du med nå? Så jeg tar en gang til. Jeg bruker det alt sammen. Da står det, alle gråt og sørget over henne. Alle gråt og sørget. Så sier Jesus, hun ikke død. Og da står det, men de bare lo av ham. Ja, men, de gråt jo. Nå lor de av ham. Sånne kaller jeg for hyklere. Da feiker du. Hvis du gråter, og så plutselig, ja, så ler du. Nei, det ikke ordentlig gråte. Ja, nei, vi bare kjører på videre. Men de bare lo av ham, for de visste at hun var død. Men han sendte dem alle utenfor. Da tok piken i hånden, og ropte på henne og sa, «Lille pike, jeg sier deg, stå opp!» Da vendte hennes ånd tilbake. Så det evig liv. Du en ånd. Hennes ånd ventet tilbake. Hun sto opp med det samme. Og Jesus bød om at hun skulle få noe å spise. Amen. Lukas 9:38-39. Plutselig var det en mann fra folkemengden som ropte og sa, «Mester, jeg ber deg, se til min sønn, for han mitt eneste barn.» Se, det en ånd som griper ham. Plutselig så skriker han, den sliter i ham. Den fråder rundt munnen, og den bare så vidt den viker fra ham. Og den slår ham. Og mens han på vei, kaster demonen hans ned og slet i ham. Da truet Jesus den ånden, og helbredet barnet, og gav ham tilbake til sin far. Her ser du at det slo ham. Ånden slo ham. Når ånden i et menneske,
og mennesket slår ham. Det betyr at den personen slo seg selv. For ånden i ham. Ånden slår ham. Forstår du meg nå? Selvplaging, selvpining, det en demon. For som klorer seg opp, de skjærer i seg selv. Selvpining, det en demon. Demoner, de hater mennesker. Ja, Satan har kommet for å stjele, drepe og ødelegge. Demoner også. De her på samme oppdrag som Satan. For å drepe deg. Drepe oss. Og selvplaging en demonbesettelse som gjør at menneskene klorer seg opp. De slår seg selv. De stanger huet i veggen. De prøver masse syke ting. Det demon som får dem til å gjøre dette her. Han, den her gutten her, det skummer rundt kjeften på. Det mye som tyder her at han hadde et epilepsianfall. Dette her. Og det demoner som virksom i de kroppene når epilepsianfall kommer. Menneskene kan være helt vanlige, og så begynner det anfallet. Det demon som rebelsk. Ok? Så da vet du det. Da Jesus truet ånden og helbredet barnet, så gav han det barnet tilbake til sin far. Amen! Var ikke det fint? Halleluja! Jesus god! Halleluja! Lukas 10:9. Jesus sier, helbred de syke der, si til dem, Guds rike har kommet til den der. Ja. Det var en grei beskjed. Du kan ikke misforstå det. Så hvorfor er det sånn i kirken da, at de sitter på benken, de går aldri ut og helbreder noen? Og Jesus sier, helbred de syke der. Det var ikke, elskede barn, hvis dere har lyst, så det veldig fint om dere kan be for de syke. Jeg vil, og min far i himlen ønsker, at du noen ganger skal be for de syke. Nei, det var ikke det som står, det var ikke det jeg leste, skjønner du? Lukas 10:9, så står det, helbred de syke der. Det en befaling. Helbred de syke der. Hvem som helbreder da? Jesus sa ikke at, gå dit så skal jeg helbrede de syke hvis du går dit. Nei. Dere gå, helbred de syke. Gå og helbred de syke. Ja. Da det jeg som helbreder da, i navnet Jesus Kristus. Jesus sa det. Helbred de syke der. Han sa ikke at, jeg skal helbrede de syke der. Men jeg nevner dette her for at du må tenke litt grann nå. Ingen mennesker kan helbrede. Forstår du meg? Det bare Jesus som helbreder. Jesus helbreder. Det i navnet Jesus vi helbreder. Og Jesus helbreder, men Jesus trenger at vi går ut og treffer mennesker, og Jesus helbreder dem gjennom vårt, når vi lydige. Gjennom vår lydighet så blir folk helbredet. Helbred de syke der, og si til dem, Guds rike har kommet til den her. Det helt klar tale. De 70 ventet så med glede tilbake og sa, Herre, til og med demonene oss underlagt. Så bra. Jesus sier, jeg gir dere makt til å trampe på slanger og skorpioner, og over all den makt fienden har. Hva skjedde her? Sa Jesus at hvis dere kan være så snille, så kan dere av og til gå ut og be for de syke. Og når dere har gjort det av og til i noen år, så kanskje jeg skal gi dere litt makt. Vi får se på det der, og så får vi finne ut etter hvert om jeg egentlig kan gi dere noen makt. Jeg håper at jeg får gitt dere litt makt, men vi får se på det. Nei, det var svada. Sånn. Jeg befaler nettverket å virke nå i Jesu navn. Amen. Glory to God. Takk, Jesus. Amen. Det holdt på å stoppe her, så jeg bare ba. Jeg bare falt det virke. Nå virker det igjen. Jesus sa, jeg gir dere makt. Og så sa han,
Helbred de syke der. Helbred de syke der og si til dem, Guds rike har kommet dere nær. Det alt. Og så sier han, jeg gir dere makt. Det ikke kanskje her. Jeg gir dere makt. Vet du hva? Han har gitt deg makt. Jesus ga deg makt, så døde den på korset, og vi har makt. I navnet Jesus. Det kunne vente på mer. Det har fullbrakt. Du som kristen, du har makt i Jesu navn. Jeg gir dere makt til å trampe. Ikke tråkke, men trampe! På slanger! Og skorpioner! Slange er bildet på Satan. Skorpioner er demoner. Når du tramper på dem, har du respekt for dem da? Å, stakers insekter da. Vi må jo gå forsiktig her, vi kan jo ikke plage de. Må vi gå forsiktig? Nei. Tramp! Hopp på de! Knus de under dine føtter. Jeg gir dere makt til å trampe på slanger og skorpioner, så du skal trampe på Satan, du skal trampe på demoner i Jesu navn. Det betyr aldri ha respekt for dem. Ikke noen ting! De skal ikke vinne over noen ting. Jesus har vunnet overalt. Og jeg gir dere makt over all den makt fienden har. What? Min hovedfiende, det Satan. For det står at i Bibelen sier at jeg har ikke kamp mot blod og kjød. Det betyr at jeg ikke fiend med noen mennesker. Nei, jeg bare fiend mot Satan. Forstår du meg? Så at når Satan har makt, du tenker at wow, Satan har stor makt. Hjelp, hjelp, oi! Oi, oi, oi! Ja, men så sier Jesus, jeg gir dere makt over all den makt fienden har. Så Satan har maktet ditt, da har jeg makt over hit. Over all den makt Satan har. Så du har makt, du som er frelst og født på ny. Du har mer makt enn Satan i Jesu navn. Forstår du meg? Det her er Jesus som taler Guds ord. Det er Guds mening over ditt liv som en herlig bror og søster som elsker Jesus. Jesus har gitt deg makt. Du, og Gud har sagt, du er hodet, du er ikke hale, du er over og ikke under. Se, jeg har gitt deg all makt, sier Jesus her. Jeg gir dere makt til å trampe på slanger og skorpioner. Det er den ene makten, den andre makten. Og jeg gir dere og makt over all den makt fienden har. Det er mye makt som du har fått. Og ingentingen skal skade dere på noen måte. Hvor mye kan skade deg da? Nå skal vi se her om du kan svare på det. Er det noen som kan skrive når jeg sier her nå? Ingentingen kan skade dere på, mye, på noen måte. Hvor mye er ingentingen? Hvor mye kan du bli skadet da? Nei. Du kan ikke det, vet du. Du blir ikke skadet da, vet du. Halleluja. Glory to God. Det går ikke, fordi Jesus sier her, Gud kan ikke juge, skjønner du? Det Gud sier, det står så lenge jeg lever, og så lenge du lever, og så lenge verden består. Så stemmer det. Ingen kan skade meg på noen måte. Ingen kan skade meg på noen måte. Jesus har lovet det. Det er kun når jeg er lydig. Forstår du meg? Det her er veldig viktig at jeg legger til nå. Det er kun hvis jeg er lydig. Hvis jeg ikke gjør Guds ord, da funker ikke de ordene over mitt liv. Da gjelder ikke de ordene over mitt liv. Hvis jeg er ulydig Gud, da er jeg lydig Satan. Og da kan ikke jeg forvente det at ikke Satan kan skade meg. For jeg har jo gått over til han, og er han lydig. Da funker ikke. Men det er når jeg er lydig, og jeg går ut og jeg gjør Guds ord, eller det er sånn som nå. Jeg er lydig nå. Hver gang jeg preker i gruppa her nå, så er det med lydighet. Jeg er lydig. Gud sier, prek det. Ok, jeg setter i gang kamera, kobler det, setter det på lamper her. Preker med en gang. Det er lydig. Amen. Halleluja. For at når jeg er lydig, så kommer velsignelsen over mitt liv. Halleluja. Glory to God. Nå går vi videre. Lukas 18, vers 40.
Så stanset Jesus og fortalte til den blinde at han skulle bli ført bort til ham. Da han var kommet dit, spurte Jesus ham, «Hva vil du jeg skal gjøre for deg?» Amen. Det er det. Han sa at jeg må få se, at jeg må få syne. Det er det vi pratet om i sted. At jeg må få se, og jeg skal ha syne. Da talte han i tro. Jesus spurte for at han skulle få tro. Amen! Og da sa Jesus til ham, «Bli seende! Din tro har frelst deg!» Straks kunne han se, og han fulgte Jesus, han æret Gud. Hele folket priste Gud da de så dette. Amen! Det er når vi ser mirakler. Halleluja! Da ser vi det, og da blir vi så glad i Gud. Halleluja! Halleluja! Johannes 4, 48. Den kongelige tjenestemannen sa til Jesus, «Herre, kom ned før barnet mitt dør!» Jesus sa til ham, «Gå hjem, barnet ditt lever!» Han trodde mannen trodde Jesus, og så gikk han hjem. Mens han var på vei, ble han møtt med tjenerne sine, og tjenerne sa til ham, «Din sønn lever!» Wow! Halleluja! Glory to God! Jesus ba ikke for ham nå. Jesus begynte ikke å be for ham, men Jesus sa, «Gå hjem, din sønn lever.» Det er ikke bønn det. Han gikk hjem, og sønnen levde. Det er å tale i tro. Amen. Det er det jeg ønsker. Jeg ønsker å lære av Bibelen, vet du. Halleluja. Så du får et fett liv du også. Johannes 5, kapittel 5, og så er det vers 6. Da Jesus så ham ligge der, visste han at han allerede hatt det slik en lang tid. Sa Jesus til ham, «Vil du bli frisk?» Den syke mannen svarte og sa, «Herre, jeg har ikke noen som kan få meg ut i dammen når vannet blir opprørt av englen. Mens jeg var på vei ut i det, så går det en annen ut i før meg.» Jesus sa til ham, «Reis deg! Ta sengen din og gå!» Amen, da det vi leste i sted. Halleluja. Johannes 9, 6. Da han hadde sagt dette, spyttet han på jorden og laget en deig av spyttet. Og han laget en søle. Og han tok deigen og smørte på øynene til den blinde og sa til ham, «Gå og vass deg i Siloadammen.» Og det som betyr den utsendte. Så gikk mannen og vasket seg, og han kom seende tilbake. Amen. Det er sterkt. Halleluja. Jeg er ferdig nå med evangeliene. Så nå ønsker jeg at du begynner å skrive inn, du som er syk, så skal jeg be for deg. Men mens du gjør det, så skal jeg lese Jesaja 53. For det her står om Jesus. Det ble skrevet om Jesus i Bibelen 750 år før han ble født. Visste du det? Det er profeti. Og jeg skal lese det nå. Hva som er profetert om Jesus før Jesus ble født. Amen. Bibelen, for at Gud vet om hva som skjer. Og derfor så blir det profetert før det skjer, forstår du? Amen. Glory to God. Halleluja. Takk og lov, Jesus. Amen. Og det står i Jesaja 53. Hvem trodde det budskap vi hørte? For hvem ble Herrens arm åpenbart? Han skjøt opp som en kvist for hans åsyn og som en rotgud av tørr jord. Den tørre jorda er verden. Han hadde ingen skikkelse og ingen herlighet. Jesus så ikke pen ut. Han hadde ingen herlighet. Han hadde ingen skikkelse, for han var full av sykdommer. Da vi så han. Men han hadde ingen utseende, så vi skulle ha lyst i ham. Hvorfor? For når Jesus hang på korset, så kom Gud la på Jesus alle sykdommene. Du skjønner det? Det er ingen kristen film som har klart å spille inn dette her. At når alle sykdommene blir lagt på Jesus, han får vannhode, han får utvekster, byller, huden sprekker,
Alle sykdommer, det hudsykdommer, det kreft. Lungekreft, det hjertesykdommer, hjertekarsykdommer, det mage, tarm, alt sammen. Det leddsykdommer, det bekterev. Det alle sykdommer, han blir blind, han blir stum, han mister hørselen. Alle sykdommene som i denne verden her og kommer til å bli lagt på Jesus. Så han så ut som et stygt monster. Hele kroppen hans ble vred, knokler og alt ble vred. Jeg tror at det skinnet til Jesus, det sprakk av sykdommer. Og innvånene bare hang ut. For det står, men han hadde ingen skikkelse og ingen herlighet, og vi så ham, men han hadde ingen utseende, så vi skulle ha lyst i ham. Foraktet var han og forlatt av mennesker, for vi orket ikke å se ham, for han så så stygg ut. En mann full av piner og var veldig kjent med sykdom. Det de sykdommene, forstår du, alle piner det lå på ham. Og så i tillegg til det, så ble han piska og spikra fast, og han hadde tornkrone i tillegg. Han var vel kjent med sykdommer. Han var som en som folk som skjuler sitt åsyn. De gjør, du vil ikke se det. Du får ikke sove på flere dager etterpå, for det er det styggeste du har sett. Og vi aktet ham for ingentingen. Menneskene bare, ja, Jesus, ja. Vi har hørt om han. Ja, riktig, akkurat. Vi akter han som ingentingen. Sånn. Sannelig, det var våre sykdommer han tok på seg. Det skal du ikke glemme. Det var våre piner han bar. Vi var aktet. Men vi aktet han som plaget. Slått av Gud. Gjort elendig. Gud slo han med sykdommer. Hvorfor? For å vise at han elsker deg. For at ikke du skal være syk. For at ikke du skal være forbannet. For at ikke du skal komme til helvete. Men du skal få evig liv. Og leve et evig liv som Jesus. Men han var såret for våre overtredelser. Han var knust for våre misgjerninger. Gud knuste den. For at du har syndet. For at jeg har syndet. For at Gud skulle tilgi våre synder når vi kommer til Jesus. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred. Jesus fikk all straff for at jeg skulle bare ha fred. Wow! Og ved hans sår så har vi fått legedom. Det det jeg skal frem til. Ved hans sår, ved Jesus sine sår, så har du fått legedom. Det ikke nødvendig for deg å være mer syk. For Jesus tok alt på korset for at du skal slippe å være syk. For ved hans sår så har du fått legedom. Du har fått legedom. Det ikke noe mer sykdom. Du bør ikke bære på det. Satan ljuger for deg. Satan får innbilde deg at du må være syk. Det feil. Du kan bli helbredet. Jesus tok det på seg. Ved hans sår så har vi fått legedom. Han ble mishandlet. Enda han var gjort elendig. Han så ikke ut. Han var revnet. Han så ikke ut for på grunn av alle sykdommene. Enda det, så ble han gjort elendig. De slo han, de piska, de spittet på han, de dro ut skjegget på han. De klappet til han. Og han opplot ikke sin munn. Han sa ingenting. Han sa ikke au engang. Slik et lam føres bort for det skal slaktes. Slik et får som tier når du skal klippe det. Han opplot ikke sin munn.
Men det behaget Herren, Gud, å knuse ham. Han slo ham med sykdommer. Når han sjel bar fram skyldofferet. Det her så sprøtt. Det er det eneste Gud har elsket overalt. Gud elsket sin sønn like mye som seg selv. Jesus. Og Gud har aldri elsket noe annet så høyt som Jesus på den tiden her. Det var det meste Gud elsket. Det var sin sønn Jesus. Og Gud knuste den. Det var det offret Gud gjorde for å vinne ditt hjerte. Forstår du meg? Han bar frem skyldoffret ved sin sjel. Når Jesus ble knust på den måten, så ble han lei seg i sorg i sin sjel. Ved sin sjel så bar han frem offret framfor Guds trone. Og Gud tok imot det offret. Så han kunne se avkom. Og leve lengre. Hvem da? Jesus. Avkom. Det er du som tok imot Jesus. Og det er meg. Vi er hans barn. Vi er hans brødre. Jesus døde for å få en familie. Og vi er hans familie. Amen. Og Herrens vilje skulle ha fremgang ved hans hånd. Vilje? Vilje? Det betyr at hvis du skal gjøre min vilje, da må du være lydig da jo. Hvis du skal gjøre min vilje, eller hvis jeg skal gjøre din vilje, ja, da må jeg være lydig deg. Hvis du forteller meg, Levi, hør nå her, det og det må du gjøre, det skal skje. Ja, jeg vet ikke. Jeg tror ikke det. Hva skjer da? Da har ikke jeg lydig deg. Da har ikke jeg gjort din vilje. Gud sier her, så Herrens vilje skulle ha fremgang. Det er Gud, Herren, Gud. Guds vilje skulle ha fremgang. Hvordan kan Gud ha fremgang? Hvordan kan Guds vilje ha fremgang hvis ingen gjør hans vilje? Det er jo samme. Det er jo det samme for meg om jeg vil noe. Det er helt det samme det. Hvis ingen vil gjøre min vilje. Ja, jeg vil at Norge skal bli frelst. Jeg vil at du som i gruppa her, at du skal begynne å gå ut og evangelisere. Men du gjør det ikke. Og så lenge ikke du gjør det, så gjør ikke du min vilje. Og du gjør ikke Guds vilje heller. Nei. Og da kan ikke Gud ha fremgang. Og da var det ikke nødvendig for Jesus å dø på korset. Er det dårskap? Var det feil av Jesus å dø på korset? Jeg leste akkurat alt det som Jesus gikk gjennom her. Fryktelig masse forferdelig. Men vi kristne etterpå, ja, det var fint, kjære Jesus. Og så bare sitter vi sånn. Vi gidder ikke å lese Bibelen engang. Ja, det Jesus, det var veldig bra du gjorde det, altså, kjære. Ja, jeg er veldig, ja. Jeg er veldig takknemlig for akkurat det der, altså. Det var voldsomt, ja. Jeg har lest det flere ganger, altså. Det er voldsomt forferdelig greier det du gjorde, Jesus. Kjære Jesus, ja, jeg er glad, jeg er frelst. What? Hallo? Har du skjønt det? Det står jo det. Herrens vilje skulle ha fremgang. Ved hans hånd. Det er Jesus sin hånd. Ja. Vi er på Jesus sitt legeme. Ja, vi er det. Jesus er hodet for menigheten, så er vi kroppen for menigheten. Jeg er en del av hånden til Jesus, et eller annet sted. Så da står det her at det Herren, Guds, Herrens vilje skulle skje ved hans hånd. Ved Jesus sin hånd. Jeg er en del av hånden, så jeg går ut, da gjør jeg Guds vilje. Da gjør jeg det ordet her. Forstår du meg? For det står det at Guds vilje skulle skje ved Jesus sin hånd. Ha fremgang ved Jesus sin hånd. Så hvis jeg gjør Guds vilje, så har Gud fremgang. Hvis ikke jeg gjør Guds vilje, Gud har ikke fremgang. Gud kan bare glemme det. That's it. Kapir. Ferdig. Game over. Da kan ikke Gud gjøre noe.
Meg og deg, vet du hva? Meg og deg i stand til å stoppe Gud. Wow! Tenk på det. En allmektig Gud som holder verden i sin hule hånd. Det sånn. Tenk på den svære hånda. Gud mektig, han holder verden oppe som vi i. Den svære guden vi i stand til å stoppe. For vi gjør ikke hans vilje. Og du har ikke, når vi ikke gjør Guds vilje, så har ikke Gud fremgang. Gud avhengig av deg og meg. Og så lenge vi sitter på ræva, så går folk til helvete. Det har, for at Gud har ikke fremgang. Og så lenge vi sitter på ræva, så var det egentlig ikke nødvendig for Jesus å dø alt dette på korset. Det var ikke nødvendig. For vi gidder ikke å gjøre det Jesus sier. Nei, det rart. Men at det er jo de lydige som blir velsignet. Det de lydige som kommer til himmelen. For Gud vil gjerne ha de som lydige med seg til himmelen. Det samme som at hvis jeg har barn og barna mine, de gjør aldri hva jeg sier for noe. Det ulydige barn, da gir jeg de opp. Jeg orker ikke mer. Barnevernet får overta de. Vi har holdt på nå i 18 år. 17 år. Bare kvalme hele veien. De har aldri gitt hørt på et eneste ord. Nå gir jeg opp. Jeg orker ikke mer. Jeg har ikke tid. Jeg skal på jobb. Jeg skal gjøre masse greier. Jeg har ikke tid å hente barna hos politi og masse greier. For de ulydige hele veien. Forstår du meg? Jeg satt dem på spissen nå. Men at jeg sier at det viktig at vi lydige. Gud. Den som lydig Gud blir velsignet av ham. Det samme som en mor og en far blir veldig fornøyd med deg, for du lydig dem. Wow, se på datteren av vi. Hun så bra. Mor og faren din, vet du, de skriver masse om deg på Facebook og greier, vet du. Åh, sønn min og datteren min, de så flinke, og de hjelper til. De klepper plen, og de ordner opp, og det så herlig. Går så vasker det bilen min, og oi, oi, oi. Jeg har så herlig barn. Ja. Det bedre å høre det sånn, for da har din fars vilje og din mors vilje fremgang. Når du gjør hva foreldrene dine sier, da har din mor og far fremgang. For det står her, Guds vilje skulle ha fremgang. Så hvis jeg har fått meg jobb, jeg er ansatt og greier, min sjef på den avdelingen har fremgang. Hvis jeg gjør hva sjefen min sier, Levi tar av kassa som går på lager, og så har du vareopptelling, og så henter du det og det, og så gjør ok, yes, ja, det greit, vi setter i gang. Da har han fremgang når jeg gjør hans vilje. Ja, det ikke fremmed for oss det. Læreren din, du sitter på skolen, du i klasserom og greier, læreren din har fremgang hvis dere hører på læreren. For da går det fortere, det går fortere mellom pensumet. Hvis det noen tullinger bak i klasserommet som bare lager kvalme, de forsinker de andre elevene som vil gjerne lære. De får lære mindre av pensumet, for læreren må hele tiden takle de bråkemakerne. Som gjør at det forsinker deg som har veldig høy IQ, som vil lære mye. Du får ikke lære mye på grunn av de tullingene som bråker. Hvorfor da? Ja, da har ikke læreren fremgang. For de ulydige. Det påvirker læreren. Samme som du som en disippel går aldri ut og gjør Guds ord. Det påvirker Guds fremgang. Ja. Vet du hva? Nå har vi sittet i 200 år i kirkebenkene, og så har vi ventet på Gud, og han har vært der hele tiden. Og dette er skrevet for 2000 år siden, så Gud lurer på i all verden hvor lenge skal de sitte nå. De har jo fått kraft. Jesus døde, Jesus sa det her, gå ut, jeg gir deg all kraft over all kraft som Satan har, all fienden har. Gå og gjør det. Kast ut demoner, vekk opp døde. Vekk opp døde med en gang. Det skal du gjøre. Halleluja. Er ikke det fint? Ja. Jeg skjønner at jeg er nødt til å komme med dette her nå, for at jeg elsker deg, vet du. Amen. Det er det der. Og jeg vil gjerne at du skal være med til himmelen, vet du. Amen. Det derfor jeg kommer med dette her. Halleluja. Det ikke sånn at jeg sier at jeg flink og lydig og sånne ting, og det ikke du. Nei. Det ikke sånn. Det ikke det jeg mener, skjønner du. Jeg ikke flink i det hele tatt. Nei, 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 nei. Jeg bare elsker Gud. Halleluja. Det har ikke noe med flinket å gjøre det hele tatt. Amen. Så.
Men jeg bare så glad og takknemlig for at det mange I gruppa her som begynner nå å reise rundt og så dele ut Guds ord. Ja. Du kan printe noen lapper og skrive Jesus elsker deg og så dele ut på torvet når du går gjennom byen. Ja, ta skriv et bibelord på noen lapper, print det ut og klepp det ut. Det kan du gjøre. Eller du kan bare skrive til folk. Eller gå og prate med dem og si, Jesus elsker deg. Vend om, Jesus kommer snart igjen. Ta imot Jesus. Når du begynner å gå sånn på gatene, vet du. Halleluja, folk begynner å ta imot Jesus, vet du. For du jo en sånn søt og herlig person, vet du. De bare smelter hjertet helt når du kommer og sier, vet du hva. Ta imot Jesus, han elsker deg. Halleluja. Og det skjer nå, vet du. Halleluja. Og da har Gud fremgang. Når du begynner å gjøre det, da har Gud fremgang. Da skjer det noe. Amen. Glory to God. Halleluja. Nå skal vi bare be litt sammen. For jeg tenker, det noen av som var syke? Det var ingen som skrev her vel? Ja, så fint vi der. Tusen takk. Halleluja. Amen. Ok. Marius trenger min hjelp. Vi kan be for han. Hvis du enda her nå, Marius, så bør ikke du skrive egentlig, legge ut for mange tusen hva du trenger hjelp til. Men jeg skal finne deg på Messenger etterpå, ok? Så skal vi ta en prat, så skal vi ordne det, vet du. Jesus elsker deg, vet du. Halleluja. Du vet, dere andre her, dette her en del av min arbeidsoppgave. Dere ser jo det kanskje at... Levi ikke så mye på lengre. Nei. Det har en sin forklaring. Jeg har så mange baller I lufta, forstår du. Halleluja. Sånn som jeg helt har sagt, at jeg kunne mer enn gjerne kommet fram her hver dag, og så holdt på å si kjefte på dere. Nei, ikke det. Men å forkynne Guds ord, og så at du får dette her fram og opp nå. At du hodet over djevelen, og djevelen under dine føtter. I Jesu navn. Amen. Og at du vil holde den stilen der nå, at du får mer og mer tro. Troen kommer av å høre, forstår du. Og så begynner du også å bli... Og så når dere, det må jeg bare si med en gang. Ta bilder av hverandre. Dere kamerater her. Dere har kamerater, kamerater. Flere som har frelst inne I gruppa her, jeg bare vet det. Ring hverandre, og så si, du, Kjetil, kan ikke vi bare ut I morgen? Så si, vi tar bussen til byen, og så bare deler vi ut en lappa, så gjør vi sånn som Jensen, sånn som Levi sier. Og så kan vi be for syke. Ja, kan vi ikke bare prøve på det? Om du driter deg, så glem det da. Glem det. Og så bare gå på videre en annen sted. Halleluja. Alle har jo dritt seg ut da. Jeg har gjort det mange ganger da. Hele tiden, vet du, masse godt på drittene. Da bare reiser opp igjen. Og fortsett. Gud med deg. Halleluja. Og det bare sånn da, vet du. Så bare begynn med det. Og så prat med folk og så sier du. Hvordan det med deg? Du frisk eller? Jeg kjenner en som helbreder, jeg skjønner det. Så, du frisk eller? Det sånn, vi helbreder gjerne sånne som har vondt I armen og skuldre og hodet og øra og alt sammen som står som prater, vet du. Og det som med hendingene, de liker å klage. Å ja, du skjønner, jeg har gikt, og du skjønner, jeg har hodet, jeg har hatt vondt I hodet sin, 73, og de liker å klage, vet du. Og så står du sånn. Å, sier du det? Det vel så ille da. Uffa meg, det var jo veldig fælt da. Bare la deg klage. Ja, å, så fælt, vet du. Kjære deg. Når du begynner å rosa ned, vet du. Men du, jeg har løsningen, jeg, vet du. Du kan bli helbredet med en gang. Får jeg lov, eller? Jeg bare ber frem, vent litt nå. Det her råkult. Bare sjekk dette. Han sier, så bare legger du lampene på den, vet du. Og så bare, I Jesu navn! Nei, ikke gjør det sånn. Nei, det ikke sånn. Du sier, jeg befaler bare den sykdommen her å gå I Jesu navn. Det skulder som har gått til meg. Jeg befaler den smerte å gå I den skulderen her I Jesu navn. Amen. Sjekk skulderen nå, sier du. Oi, den er bra. Takk, Jesus, sier han, vet du. Halleluja, så sier han, vet du hva, Jesus elsker deg. Ha en god dag, og så går det videre. Det ferdig. Fordi at når du har bedt sånn for han, det du ikke sier, det skal jeg si, deg en hemmelighet, det at den hellige ånd har kommet inn I han. Amen. Nå den hellige ånd som skal deale med han. Amen. Så nå blir det den hellige ånd å prate med han, gi han tanker.
Han begynner å se på forskjellige ting, og så begynner han å tenke, ja, det der med Jesus, det, og så da begynner Hellige Ånd, kjør på. Så kan han begynner å drømme om Jesus og greier, og det den Hellige Ånd kommer til han, vet du. Så blir han frelst, vet du. Halleluja, det det som skjer. Amen. For det Jesus som frelser, da ikke du. Du helbreder ikke, ikke jeg heller. Jeg kan ikke helbrede noen, og jeg kan ikke frelse noen. Jesus gjør det. Derfor så skal vi legge hendene på de syke og si, jeg befaler sykdommen å gå. Ikke gidd å be for sykdommene, det skal ikke det. Jesus gjorde ikke det i det hele tatt. Du bare, jeg befaler plagen å gå og smerten å forlate nå, Jesu navn. Ferdig. Og hvis ikke det skjedde noe da, så det, en gang til, ja, dette kult. Sjekk nå, og så gjør det en gang til. Så, ja, nå merket jeg, det her var bra. Wow, det er litt grann igjen, men det er mye bedre. Ja, da tar vi en gang til. Du skal bli frisk, sier du. Og så gjør du det. Halleluja, Jesus elsker å gjøre det. Du skal aldri reise skuffa hjem fra tog. Halleluja. Og det er så fint. Amen. Skal jeg sjekke mer her? Er det flere som er syke her? Ja, Patrick Rona, brekket bein, går det fint an å be for? Kan man be når man har brekket beinet? Ja, det kan du. Du kan be for folk. Hvis du har brekket beinet, så kan du befale det beinet å gro på plass med en gang i Jesu navn. Du skal til og med vekke opp døde. Da er bein null problem for Gud. Kan jeg si en annen ting nå som den hellige ånd bare visste meg? Nå! Han visste meg med en gang sånn. Og det her er litt kult. Eller det er faktisk er veldig megarått. Sånn som når Gud skapte denne verden her. Når Gud skapte verden, så måtte Gud skape tiden. Forstår du? Tiden er rundt verden. Tiden er også rundt planeter og galakser i solsystemet, i universet. Hele universet er menneskets første himmel. Ja, det tilhører menneskene. Det universet er underlagt tid. De måler i solår, lysår, et eller annet sånt, og de har masse forskjellige begreper om tid. Og så de regner ut tid i universet. Ja, så da vet vi at hele jorda er omsluttet av et univers, og tiden dominerer universet. Ok, for Gud måtte skape tiden også. Men Gud er på utsida av tiden. Gud har aldri vært i noe tid, under noe tid. Forstår du? Gud er på utsida av tiden. Jesus er på utsida av tiden. Den hellige ånd er på utsida av tiden. Ok? Så derfor så måtte Gud prate, derfor så måtte Gud... Der kom det en finger også, det er kult. Derfor måtte Gud profetere gjennom en profet 750 år før Jesus ble født, at Jesus skulle bli født, på grunn av han måtte komme inn i tiden. Det må talas, det som skal inn i tiden, det skal talas inn i tiden, og så kommer det etter en tid. Forstår du meg? Ja? Og jeg sier nå at hvis du som et lite barn har syklet og dette i å slått da, eller har sparket og dette i sommeren, så er det dette i å skrubbe av kneet ditt. Ja, og det skrubbsåret du fikk da du var 5 år gammel, det har ikke du i dag som en 20-åring. Det har grodd. Ja, hvorfor grodde det? Fordi at kroppen har prosesser som gjør at den helbredes. Gud skapte mennesker på den måten at kroppen din er selvhelbredende. Legen kan ikke helbrede deg. Det legen gjør, du klager til legen, så sier legen, huff, det var leit, og så sender deg på apoteket. Og da får du med deg noen tabletter, og de tablettene helbreder deg heller ikke, men de speeder opp hastigheten på de funksjonene som allerede er i kroppen din. Immunforsvar og sånne ting. De kobler sin turbo, de speeder opp hastigheten på det, som gjør at du blir fortere bra. Så pillene påvirker da
din immunforsvar, din helse, til å bruke det som allerede ligger i kroppen din. Kroppen din selvhelbredende. Det ikke noen piller som helbreder deg, og heller ikke noen lege. Men pillene vil fremskynde helbredelsen. Forstår du? Eller lindre smerten. Men kroppen til en viss grad selvhelbredende. Så jeg sier da nå at Gud på utsiden av tiden. Så Gud speeder opp den hastigheten på den helbredelsen. Mange ganger. Mange hundre tusen ganger. Nå det en som har ødelagt skuldra. Så skal det ta kanskje 50 år, for alt det her skal legas, for han har forstua det et eller annet. Jeg vet ikke hva som har skjedd. Han går og har vondt og vondt i mange år. For det tar 10 år å lege det. Og så kommer jeg inn og så sier, jeg befaler smerten å gå, skuld blir helbredet nå i Jesu navn. Og han bare, hei, den bra jo, wow! Hva skjedde? Gud speedet den opp mange hundre tusen ganger, den helbredelsen. Han bare speedet den opp, råkjapt, og så bare, wow, hva skjedde? Helbredet. Amen. Ok, nei, men da tar jeg, og så bare går jeg imot all smerte. I Jesu navn. Amen. Siria, halleluja, min søster. Amen. Glory to God. Men da runder jeg av her nå, og så bare tar jeg altså bare ber over dere, som eventuelt kan se på dette senere, for da kan du ved din tro strekke deg ut, og så kan du bli helbredet gjennom dette her. Halleluja. Halleluja. I Jesu navn. Amen. Glory to God. Halleluja. Glory to God. Amen. Nå tror jeg bare avslutter her snart. Yes, hold på lenge nå. Amen, halleluja. Jeg ber en frelsesbønn. For det veien til himmelen, forstår du. Det en vei til himmelen. Det finnes en vei som ikke du finner på GPS-en. Og det veien til himmelen. Jesus veien. Amen. Det bare en vei til himmelen. Det Jesus. De som sier det flere veier, de ljuger. Ja, vil du følge løgnen? Det ikke noen løgn på vei til himmelen, vet du. Nei, Jesus sier jeg sannheten på veien. Da veien sannheten. Og han sier ikke en av veiene, men han sier jeg veien. Halleluja. Så hvis du vil tørre å gamle med det, så du tøff altså. Hvis du tror at nei, det en annen vei til himmelen, ja, det går den. Det mye kulere. Nei. Og da gamler du med livet ditt. Det kan gå veldig galt. Du driver med masse rare ting, sånn spirit-greier, og så det bare tull. Og så det ikke på vei til himmelen. Fader, Bibelen må vi lese, og da på vei til himmelen. Amen. Så nå ber jeg en frelsesbønn. Amen. Så du som ønsker å ta imot Jesus i dag, du kan gjøre det. Amen. Himmelske far, jeg bare priser deg. Å, Jesus! Be til meg nå. Jesu navn. Jeg en synder, Jesus, og jeg kommer til deg sånn som jeg nå. Jesus, jeg vil du skal tilgi meg alle mine synder. Og renvaske meg med ditt blod. Jesus, jeg takker deg for at du døde for meg. Og at du stod opp igjen fra de døde. Jesus, jeg takker deg nå for at du bare tilgir meg. Og jeg tilgir for alle mine synder. Jesus. Jeg vil nå at du bare flytter inn i mitt hjerte. Amen. Takker deg, Jesus. Kjære Jesus, jeg takker deg nå for at jeg din. Kjære Hellige Ånd, jeg ber deg nå, Hellige Ånd, at du flytter inn i mitt hjerte nå, og at du leder meg nærmere Jesus, og forandrer mitt liv helt til Jesu navn. Amen. Glory to God. Halleluja. Glory to God. Takk, Jesus, for at du har frelst nå. Amen. Amen. Takk og lov, Jesus. Halleluja. Jesus, vet du, han bare elsker deg. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. Gud bare velsigne deg, Jesus.